Nei, noe vits i å vente noe lenger med dette. Synes ikke det? Synes ikke det, folkens? Er det grei lyd på Pokémon Lo-Fi i bakgrunnen? Er det god stemning i chatten? Speedy Snail Mail inne med sub 14 måneder og 9 måneder på rad. Tusen, tusen takk. Nerdehjemmet bruker Prime-subben på oss. Det er så trivelig, travlig. Tusen takk for det. Elagert kjøttet. Prikk, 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 skriver du. Hekrux. 32 måneder med sub, og Elagert 25 måneder med sub. Nerdehjemmet 12 måneder med sub. Tusen, tusen takk. Saltisidan inn med sub. 27 måneder, og Elagert 84. 32 måneder. Hvor mange år er det? Altså, det nærmer seg 3 år på Hekrux og Elagert. Jeg tror kanskje det betyr helt siden starten. Altså, siden første gang vi streamet på Twitch. Nesten 3 år. Her sitter jeg og koser meg med en radler. Kan grovt anbefales til alle som har lyst på et alkoholfritt alternativ i juletiden. Det er sitronbrus og øl. Det smaker kjempegodt og forfriskende og koselig. Hei Elias, hei Piratfisk, hei JustFatPanda, hei Ulefim, hei Manji, hei Popunks Not There, hei Just, hei Hekruxia og Slangebob og masse. Hansa Radler med 2,4, også nydelig for øvrig. Enig, radler generelt er en veldig god oppfinnelse. Jeg tror jeg har fortalt om det før her på kanalen, men radler kommer altså fra det tyske ordet Fahrrad. Fahrrad betyr sykkel. Hei Matto FTV, tusen takk for 3 måneder med sub, setter veldig pris på det. Fahrrad betyr sykkel, og det er altså et sykkelløp som opprinnelsen til dette er et sykkelløp som hadde sin, jeg tror det var et fransk arrangert sykkelløp, jeg tror ikke det var med Tour de France, men jeg tror det var et fransk arrangert som var innom Tyskland, og det skulle slutte i en by der hvor det var en sånn lokal pub slash kro da. Og han som eide den kroa, han fikk helt panikk, fordi han skjønte at nå kommer alle syklistene, de skal komme inn til denne byen etter at de har kommet til mål, men jeg har ikke øl til de når de kommer. Dette er liksom på, dette er hundrevis av år siden. Så da tok han det han hadde av limonade, den tønnen han hadde med limonade, og den tønnen han hadde med øl, og så blandet han det sammen, sånn at han på en måte fikk 2 tønner da, med øl. Og det synes syklistene var så utrolig godt og forfriskende etter at de kom i mål, at radler begynte å eksistere. Så, det kommer fra det sykkelløpet den gangen, og det skal vi være takknemlige for. Hei Lillefix, hei Evdryen, hei alle sammen. Det er en trivelig 3. lørdag i advent. Kruttsterk fun fact, skriver Unreal TJ. Er det fun, eller er det fact? Det er det jeg lurer på. I dag så skal vi først, vi skal kose oss i dag. Vi skal bare ta, senke pulsen, kjenne på at det er deilig romhjulstid, at det er snø utenfor, og hyggelig stemning i Norge. Hansa Radler er helt konge. Den var fun, ikke bare fact, sier Fuma. Og fact, sier Nerdehjemmet. Jo, vi skal kose oss med at det er advent. Senke pulsen, senke tempo, åpne litt Pokémon-kort. Og etter at vi har åpnet Pokémon-kort, så skal vi spille litt kosespill, og det kommer nok til å bli Skyrim. Jeg kjenner det på gikta. Nå har jeg nesten ikke spilt Skyrim siden forrige gang jeg streamet det her. Og det må jo være... Det må jo være... forrige ferie, forrige juleferie eller et eller annet. Så det er så gøy å endelig kunne gjøre det igjen. Det var noen som sendte meg screenshot der fra forrige dagen, og så fikk jeg sånn, åh, shit, jeg savner det spillet. Så vi håper at det er koselig for dere også. Arnix 100, 6 måneder med sub, tusen, tusen takk. Setter veldig, veldig pris på det. Hallo, sier du. Hallo, sier jeg til deg. Fun facten står på Hansa sine bokser også. Ja, ikke sant? Lett å finne referansen om du ikke husker den. Interessant. Nå er jo dette en Munkholm, så det står ikke det. The Hoods, tanker rundt han kidden som kom på scenen på Game Awards. Du, jeg fikk bare så vidt med meg, så bare litt av klippet, og så synes jeg sånne ting er så flaut, at jeg måtte bare ta det vekk igjen. Så jeg så ikke på hele klippet, men jeg så at han ble intervjuet av Jason Schreier, han veldig kjente spilljournalisten, etterpå. Jeg vet ikke om dere kan utdype hva dere syns om det, at han kom på scenen under Elden Ring sin Game of the Year-tildeling. Men jeg kan vise dere litt. Det vi skal åpne i dag... Jeg har fått en boks fra Card Center her. Card Center er et av de stedene som jeg handler Pokémon-ting på nett. Og i utgangspunktet så kjøpte jeg meg en Arceus V Figure Collection
av to grunner. For det første så var det på tilbud, så det var veldig billig. For det andre så er den promoen utrolig fin, synes jeg. Og jeg har nettopp gitt den bort til... Ja, det kan jeg ikke si faktisk, men det er en gave som jeg har gitt bort. Det er ikke Secret Santa. Det er veldig viktig å presisere, det er ikke Secret Santa på Discord. Men det er en julegave til noen andre. Den har jeg gitt bort, så da måtte jeg kjøpe en ny for å få det. For det andre så er det da Cosmic Eclipse i denne pakken. Sun & Moon, og det er jo et av mine favorittsett fra Sun & Moon æraen. Så det blir gøy å åpne den. Så skal vi åpne en hel haug med Lost Origin blisters. Og så skal vi åpne også en god del Silver Tempest. Jeg skal bare ta ut et artset av Silver Tempest. Fordi det har jeg ikke lagt til side enda, så da blir det faktisk bare et par pakker med Silver Tempest, men det lever dere godt med. Anyways, jeg kjøpte disse tingene fra Card Center, og så fikk jeg mail av dem, hvor de skrev sånn, du forresten, Andreas, du har brukt mye penger hos oss. Det har jeg. Har du lyst til å teste ut våre nye akrylbokser for Elite Trainer Box og Booster Box? Så jeg må bare, disclaimer, de sendte det til meg gratis for at jeg skal teste det ut. Jeg har ikke åpnet det enda, for jeg har ikke noe å putte det i enda. Men jeg skal se, og så skal jeg gi en ærlig review av hvordan de funker. Og hvis de er bra, så skal jeg anbefale. Hvis de er dårlige, så skal jeg ikke anbefale. Men det gjenstår å se. Har du tanker om Hades 2? Jeg har masse tanker om Hades 2, og de alle sammen er positive. Jeg gleder meg ekstremt mye til det spillet. Fy søren. Hades 1, et av mine favorittspill da det kom. Og Hades 2 ser jo bare kjempebra ut. Card Center sendte også med denne Dragonite-promoen fra Silver Tempest, som er veldig fin. Her ser dere den med litt shiny på der, i sin egen lille plastpose. Så den kan vi allerede nå... Ja. Kan sette den opp på siden her, kanskje, eller legge den opp på der. Er det nå vi skal diskutere nyhetene fra Pokémon TCG? Ja, det er det jo, mens vi åpner pakker. Utrolig fin krans i bakgrunnen. Den er det Camilla som har perla. Den kransen. Den er utrolig fin. Vi har hatt den på døra i mange år. Hella, Lucivere. Hella, Asbjørn. Hella, helle. Anero92, tusen takk for sub. 32 måneder. Takk for fantastisk content gjennom så lang tid. Takk for at du har vært ved vår side i snart 3 år. Det er helt utrolig. Tusen takk, Anero. Setter så pris på det. God dag, Hedemann. Og resten av nederlandslaget sier Journeyman. Hei, hei. Håper det går bra oppe på Raufoss. Har du sett noe på High on Life? Det virker som Ratchet & Clank laget av skaperne til Rick and Morty. Vi har snakket masse om High on Life i nederlandslaget også. Jeg gleder meg veldig til det kommer. Jeg skal spille det på day one. Jeg forstår ikke hvorfor Twitch nekter å la meg abonnere. Merkelig. Ja, merkelig, Lucy. Si fra da dere om det er for høy musikk, om det er for lav musikk i bakgrunnen, og så videre. Så går vi til kort åpning kamera. Sånn ser det ut. Her står det litt forskjellige kortpakker som jeg har i bakgrunnen. Og så ligger de vi skal åpne her da. Jeg tror vi skal begynne med Silver Tempest, det er siden det vi har færrest av. Det er jo det nyeste settet som har kommet. Så da begynner vi med det. Du kan jo, Manji, ta og... Du skal åpne de der i dag også. Nei, det skal jeg ikke, det har jeg ikke råd til. Vi begynner med den nydelige her, vi. Silver Tempest er jo det nyeste settet. Kommer et nytt nå, rett over nyttår. Som er et slags bonus-set som heter Crown Zenith. Eller Zenith. Her er kodekort. Vær så god. Ta det de som vil ha det, og bruk det på internett. Ta og gjett energien, folkens. Hvilken energi tror dere skjuler seg bak her? Dersom dere svarer riktig, da vet dere hva som skjer. Da får dere pack luck i neste gang dere åpner en pakke. Så du siste filmen til Cool Trainer Ryan? Nei, jeg har ikke fått sett den enda. Jeg skal se den når det roer seg litt senere i dag. Oi, er det såpass dårlig? Jeg lurer på om jeg faktisk skal ta og pusse linsa litt på kamera, hvis det er lov å si. Hei alle sammen, håper alle har en fin lørdag. Kos, skriver Christian. Det håper jeg også at alle har.
Det er veldig hyggelig at du er her, Christian. Setter utrolig stor pris på det. Jeg tror kanskje det er at lyset går rett inn i kamera, men det får vi bare leve med. Det ble bedre av å pusse litt. Det ble litt bedre i hvert fall av å pusse litt. Jeg kan ta også stille litt på lyset. Hvis jeg tar det litt lenger opp. Sånn at det kommer ovenfra og ned i stedet, så tror jeg det blir bedre for dere. Dere heter elektrisk, dere heter flammer, dere heter dark, og så videre, og så videre. Ja, ser dere, kameraet er mye bedre med en gang. Sånn er det når du har jobbet i TV. Riktig energi er flammer. Det er klart det er flammer, gutter og jenter. De som har tippet flammer, dere har gjort en god jobb. Gjort en god jobb. Jeg skal ta så... gjøre litt sånn, sånn at det er enda lettere å se hva det er vi puller. Man må justere til man har det, vet du. Der, vet du. Hvordan går det med dere i chatten da? Har dere en fin julehelg, eller? Ninetales. Se så fin art. Silver Tempest er et veldig bra set, synes jeg. Jeg liker det godt. Leafy Camo Poncho. Det er en Slurpuff. Finfine Slurpuff med noe is- og donut-skyer i bakgrunnen. Fungus. Sandygast. Finfine Sandygast. Lager en fighting der nede, tror jeg. Relicanth. Vi har en Hawlucha. Da må jeg kjøpe min første Pokémon-pakke på 100 år, da. Packluck. Det synes jeg du skal, Breggy Boy. Det høres ut som, det høres ut som du må det når du greier å gjette riktig energi. Åh, Togedemaru! Favoritt-Pokémonen til Marlin. Nei, det er ikke favoritt-Pokémonen, men det er gøy å si Togedemaru. Vi har en Reverse Sigilyph. Og det er vel ikke en Rare Night, det er en Uncommon. Jeg vil gjerne begynne å kjøpe, men jeg har null peiling på hvilken pakke og så videre. Gjerne mulighet til å kjøpe pakker der jeg kan få et verdifullt kort, sier Trills of Doom. Gå inn i Pokémon TCG-kanalen på Discord, og snakk der, så får du masse gode tips. Hva skjuler seg bak Sigilyph? Det er en Arcanine! Non-Hollow. En av nyhetene fra det nyeste setet Scarlet & Violet, som skal komme ut i mars, er at Non-Hollow Rares forsvinner. Du kommer aldri til å eksistere lenger. Det vil si at hvis du er en forelder til et barn som liker å åpne Pokémon-kort, så trenger du ikke være redd for at man får et kort som ikke glinser lenger. I de nyeste settene, altså Scarlet & Violet, som kommer i mars, altså, så vil det garantert være en holo i hver pakke. Og det synes jeg er veldig bra for foreldre. Og barn som åpner pakker. Det viktigste er å føle at man har fått noe man kan være glad for å få. Og det er lettere. Så for eksempel brødre og søskenpar da. Ikke bare brødre, men altså søskenpar som skal åpne to pakker. Hvis den ene i ungeflokken får en full art, og den andre får en non-hollow rare liksom, så er det kjipt. Jeg skjønner at det er kjipt, så jeg er veldig glad for det. At det skal bli sånn. Jeg kjøpte to pakker i går, og jeg fikk den Arcanine der også, synes den var veldig kul. Så bra! Enig. Hei, F. Torsvik! Han skriver, BAM! Kommer inn med 10 måneders rekke. Tusen, tusen takk, F. Torsvik. Setter veldig stor pris på det. 10 måneder spiller på laget. Kan det være noen store verdier i disse pakkene? Ja da, absolutt. Det kan det være. I Lost Origins skal åpne etterpå, så kan det også være det. Richard Aloha 420, første gang du chatter. Veldig koselig å se deg. Gjett energien, folkens. Hva er energien? Hva er energien? Kickvik sier Stein. The Hood sier Gress. Takk for follow, Richard. Dere var raske ute med å si Gress og Stein, men det er veldig få andre som kommer. Flammer, sier Breggeboy. Det blir få andre som kommer med tipp her. Vi lar det gå litt til, sånn at folk har mulighet til å være med på Jettetoget. Ah, det er fin musikk i bakgrunnen. Si fra hvis det er for lavt. Den heismusikken, ass. Den er en drøm. Takk for at du løste inn den, Kikvik. Tomatsuppe uten makaroni. Energien i rommet er til å ta og føle på, sier tomatsuppe uten makaroni. Takk for i går, tomatsuppe uten makaroni, hvis det er lov å si. Hæ? Hæ? Fighting!
Fighting, var det noen som fikk seg noen fighting her da? Jeg kommer nok til å fokusere mer på vintage i 2023 fremfor nye sett. Personlig liker jeg ikke veien TCG går. Nei, jeg skjønner. Tenker du på at det blir inflasjon i holo-kort for eksempel? Eller tenker du at det blir dyrere og dyrere å være med på hobbyen med større og større sett? Sånne ting, eller hva tenker du på? Som Kyogre-entusiast må jeg si vann. Ja, det ble ikke det denne gangen, men... hyggelig at du gjettet likevel. Var det noen som hadde fighting? Jeg tror ikke det. Swirlix. Vi har en Marini. Større sett, lavere pull rates og dyrere kort. Men jeg tror ikke det er lavere pull rates. Jeg tror egentlig ikke det, altså. Jeg tror pull ratesene egentlig har gått opp. Har de ikke det, da? Når det er sagt, da, så... jeg har også blitt mye mer sånn at jeg kjøper det jeg vil ha, i stedet for at jeg for eksempel tester ut mystery boxes, kjøper masse pakker og bare åpner random og sånn. Jeg gjør det også, men jeg kjøper i mye mindre grad enn før. Det jeg gjør nå, jeg samler jo på sealed, så det jeg gjør nå er at jeg kjøper en Elite Trainer Box og en Booster Box fra den nyeste setet, og så åpner jeg liksom ikke noe særlig, åpner litt grann, sånn som nå da. Før så pleide jeg å kjøpe to Booster Boxer, og så åpner jeg en hel Booster Box alene, og så lot jeg den andre stå, men det kommer jeg nok til å slutte med nå. Ok, LGM er Reverse Holo. Hva skjuler seg bak da, dere? Er det noe stort bak her? La oss få opp litt grann nederst først. Ohoho, det er noe! Det er noe! Det er et Silver Tempest-kort! Det er en full art Chestnut V! Ja, du! Herlighet! Rett på en full art i pakke nummer 2! Se på den! Nydelig! Nydelig pen! Wow! Nydelig! Åh, kamera får fram den herlige glowen også. Se så pen! Ja, den var jeg si. Det var litt av... Det kan godt hende at det er det beste hittet vi får i dag, altså. Top hits i Lost Origin og Silver Tempest er typ 1-1000. Vet du det? Eller er det bare basert... Hva er det basert på? Litt off-center, ser jeg. Fra venstre til høyre. I hvert fall på forsiden. Det er litt rande, mer sølv på venstre eller høyre side. På baksiden så er den litt off-center fra topp til bunn. Altså det er litt mer blå her oppe. Hvis jeg greier å få kameraet til å fokusere, så... Så kanskje vi får litt... Ja, dere ser det. Det er litt mer blåfarge her oppe enn det er der nede. Det er ikke så mye å snakke om, og litt mer fra den siden til den siden. Så den er litt off-center, men jeg synes hjørnene ser fine ut, og alt annet ser egentlig fint ut med kortet. Veldig, veldig happy med det. Chestnut V. La oss få den i en toploader. Kanskje vi til og med skal slenge den i en card saver. Tusen, tusen takk for sub, Lucy Vere. Der ja, sier du. Endelig fikk du det til. Det setter vi veldig pris på. Takk for alle andre bidrag du også har i Nederlandslaget. Og det samme gjelder deg, Pizza Gutt. Dette er min julegave til alle dere i Nederlandslaget-panelet. Stian, Hasse, Ida, deg og Sebastian. Tusen takk, Pizza Gutt. Setter veldig, veldig pris på det. At dere støtter kanalen, det er den største motivasjonen for å fortsette å lage innhold. Så tusen takk for det. Og Lucy Vere, som også gir en gift-sub til Hanne understrek Hva. Tusen takk for det. Veldig raust. Kjenner du Hanne, eller? Fra før? Du får takke Hanne. Panserbiffen med 5 måneders sub skriver «Halloi, halloi, Panserbiffen, hyggelig. Ja, kan poste et klipp av en YouTuber som tester i kanalen. Tusen takk, Manji. Da gjør du det, så kan jeg kikke på dette. Da går vi fra Silver Tempest til Lost Origin. Og her er det Blister Packs, fordi det var på tilbud. Så da skjønner dere hvorfor. Altså, Lost Origin er et set jeg liker godt. Men når det i tillegg var på tilbud, så var det lett å gå for det. Totalt ukjent, vi er det alle venner her. Det er hyggelig. Jeg åpner det sånn som Poker Rev gjør, jeg. River av toppen. Tar ut pakka. Og der er den. Fin packart her. Tibberstrøm, sier Breggy Boy. Betyr det at du tenker at det er elektrisk som er kort, eller? Anero92 gir en giftsøm til juletregutten. Tusen takk, Anero92. Så raust! Setter veldig stor pris på det. Aerodactyl Altart, en av 2880 packs. Ja, de altartene der, de er vanskelige, men man kan jo ikke. Jeg tror ikke man skal tenke at det er så negativt i seg selv.
Jeg tenker at det at noe er sjeldent og vanskelig å få tak i, er ikke utgangspunktet negativt. Hvis man ønsker seg det kortet veldig, da, så er det jo litt som et kunstverk, da, et maleri for eksempel. Man må jo kjøpe det maleriet da. Så, men jeg tror ikke man skal tenke sånn, nå skal jeg åpne pakker til jeg får alt art Aerodactyl. Det synes jeg ikke man skal gjøre, fordi det er jo åpenbart økonomisk ikke bra. Men jeg synes ikke i utgangspunktet det er så problem at noen kort er sjeldne, egentlig. Jeg vet ikke helt det. Her er kodekortet. Koster dere med det, folkens? Jeg bare lurer litt, hva kaller man de Trainer Gallery-kortene som noen sett har? Jeg har to av dem i permen som jeg tenkte at de kanskje ville øke verdi i fremtiden på grunn av arten. Fordi kortene kan vel ikke akkurat kalles for full art, eller? Altså det er et Trainer Gallery-kort, det er det de TG-kortene kalles, og noen av dem er kjempesjeldne og vanskelig å få tak i, så ta godt vare på dem. I tillegg så er de jo utrolig pene da, så det er jo det viktigste, at man tar godt vare på kort som ser så fine ut som de gjør. Jeg elsker utseendet på dem. Å nei, det er whitening nedover hele det bakste kortet. Se på den printkvaliteten her. Dette er det vi har snakket litt om i kanalen, at engelske sett, det der liksom, hvis det er et fantastisk kort der nå, så er det helt ødelagt på grunn av det der. Det er trist. Ja. Vi snur pakka. Problemet er vel mer at det er folk som tenker slik, mulig jeg bare er unødvendig negativ. Ja, jeg tenker at det er en del penger i Pokémon-systemet, som jeg ikke er sånn superglad i. At det har blitt så veldig mye snakk om det på en måte profitt og sånne ting, og ikke da nødvendigvis hos de som samler, men hos de som lager kortene. At liksom Pokémon skal tjene mer og mer og mer penger, det er åpenbart et problem. Men jeg synes ikke det som kommer nå, altså de justeringene som Pokémon gjør nå, jeg synes ikke nødvendigvis det bidrar til at folk blir fattigere på en måte, altså folk bruker mer penger på å få lov til å være med og samle, fordi tvert imot, nå får man jo noe nesten uansett, så bare det å kjøpe 2-3 pakker gjør jo at man får en god følelse av å åpne, og det er jeg veldig for og veldig glad for. Tynamo, det er en C-Dot, det er en Horsea, gode gamle Horsea, altså det er umulig å, altså det er umulig å lage et dårlig kort med Horsea på. Se så fin Horsea er. Hei gjengen, hei Vegard, hyggelig å se deg. No, gress, sier Kikvik. Phalanx. Reverse. Kul art. En helt vanlig common. Kul til å være common. Vi er altså på Lost Origin, og bak der så skjuler det seg en. Non-Holo Parasect. Også av de første 150 Pokémon da. Gen 1. Phalanx legger vi i reverse-bunken, og så åpner vi en ny pakke med Lost Origin med Giratina på. Det er vel en Giratina Alt-Art som er veldig ettertraktet i denne sammenhengen. Hvordan har dere det? Har dere det bra? Har dere fått handlet av julegaver og sånn, eller? Eller er dere i gang? For de som har ansvar for sin egen husholdning, har dere det rent å rydde hjemme? Eller er det mye som må gjøres de neste ukene? Sword & Shield, Lost Origin, kodekort, vær så god. Hallo, hva er ditt dyreste kort? Det er så vanskelig å si. Hva er mitt dyreste kort? Jeg kan finne fram noen kort jeg kan vise fram etterpå. Men jeg samler jo hovedsakelig på Sealed, som dere ser her, altså pakker som er uåpnet. Men jeg har en del kort som jeg er glad i også, altså. Jeg har sendt noen til gradering og sånn som jeg skal vise frem her på kanalen. Når de kommer tilbake. Men i utgangspunktet så er det nok ikke så superimponerende, de dyreste kortene jeg har, kontra mange YouTuber og sånn da. Gloom. Riley. Den packen helt til høyre er så rå. Tenker du på Neo Genesis? Den er veldig fin. Jeg kan vise den frem etterpå. Electric, Litwick, vi har en Oddish, en Love Disc. Ok, Pokémon Community er splittet. Hva syns dere om Love Disc Pokémon? Hæ? Er den fin? Er den søt? Eller er den ikke fin og søt?
Phalanx. Hva er favorittpokémonen din da? Jeg er jo veldig glad i Evolutions, og Leafeon er jeg svak for, Sylveon er jeg svak for, men jeg er også veldig glad i Ponyta, Rapidash, og den gjengen der. Så har jeg alltid vært veldig svak for Bulbasaur, fordi Bulbasaur var min første Pokémon. I Pokémon Blå så hadde jeg valget mellom Squirtle, Bulbasaur og Charmander, og endte på Bulbasaur, og det er også grunnen til at jeg nesten alltid velger Gress-Pokémon i starten. Så jeg har et veldig tett forhold til... se her, du! Det er gøy. Jeg har et veldig tett forhold til Bulbasaur. Irriterer meg at den ikke utvikler seg til Alolamola. Hva er bak Poliwhirl? Det er en Dustox non-holo rare. Vi kan jo ta oss og sjekke bare for gøy. Verdien på denne chestnut. Vi har jo en ting som vi pleier å gjøre her på kanalen. Og det er å gjøre sånn. Og så gå inn og skrive chestnut V. Sånn at vi kan se, og dette handler bare om å se for sjeldenhetens del. Det var altså den vi pullet i sted, og det er 171. Nummer 171. Og den er faktisk ikke solgt noen kopier av på eBay. Så de har ikke noe data inne for verdien på dette kortet. Fordi Silver Tempest er såpass nytt sett. Så det er spennende. Kanskje jeg skal få gradet chestnut V? Kanskje det. Jeg legger den i hvert fall til siden i en card saver, så ser vi. God lauredag, sier DSP Live. Halla, jeg så du skulle streame. Var det fin stream? Var det i går det, kanskje? Lost Origin. Vi tar en ny blister. River den i to. Det kortet der fikk jeg og Håkon her om dagen. Fint kort. Ja, jeg er helt enig. En Giratina på fronten her. Jeg kan jo vise det frem til dere som har kommet etter at vi pullet det. Det var i pakke 2, det, av Silver Tempest. Veldig, veldig fint kort, synes jeg. Veldig fin fargekombinasjon. Jeg tar og setter det... Hvor skal jeg sette det? Foran Base Set 2-pakken kan jeg sette det. Der regner vi at det har vært $1,000,000. Nei, jeg tror ikke det, Marpo. Jeg tror ikke det, altså. Fikk Charizard VMAX fra Shining Fates for litt siden. Fett Greenfish Sucks. Den er jo helt rå. Det har jeg også. Det kortet er jeg også. I går, ja. Stemmer. Det ble noen snasende kort, absolutt. Ta gjerne og dropp de fineste kortene du fikk. Skriv om dem i chatten. Vi er alle her glad i gode pulls. Samme om det er jeg eller dere i chatten som puller dem. Her er kodekortet. Bruk det for alt det er verdt. Få dere en pakke med Lost Origin i Pokémon TCG Online. Kom igjen da, kamera. Fokusere. Der ute. Manji, er det fiksa enda, eller? Slukk tørsten. Slukk tørsten. Munkholm Radler. Ingen pils i dag, Edin. Nei, det er Radler enn så lenge. Har dere lyst til å... har dere lyst til å gjette på energien? Kom ny update til live i dag. Hva sa du? Jeg sa bare, har de fiksa det? Går det an å spille online nå? Dark, sier The Hoods. Vann. Se på off-center på det bakste kortet her, da. Håper ikke det er noe bra, for det er veldig off-center på grensen til misprint. Helt tynt på denne siden. Altså, det er miscut, mener jeg. Helt tynt på denne siden. Helt tjukk på denne siden. Vi snur og ser at det er en. Vassa! Gratulerer, Lagert 84. Det er bare å komme seg ut og få seg en pakke med Pokémon-kort, for her blir det hits. Komala. Fint neutral-kort. Slenger det i neutral-bunken her nede. Rhydon. Også en av de OG 150. Abomasnow. Befinner seg i et av de minst givende områdene, synes jeg, i Legends Arceus. Det er kanskje fordi jeg ikke er så glad i sånn is og snø og sånn. I... en del spill, det blir så ensformig, og det er derfor det er så veldig rart at jeg koser meg sånn i Skyrim. Men jeg tror det handler om at det oppleves variert, selv om det er mye is og snø. 172 stykker som ser på, det er veldig hyggelig. Hei til alle dere. Dere er fine folk, altså. Håper dere har en bra lørdag.
Mine fineste pullakort hittil er Eternatus V, Moltres V, Mimikyu VMAX og Metagross V. Veldig fine pulls. Det funker fett på telefon. Jeg har ikke sjekket PC etter oppdatering, men det virker som de nedprioriterer PC. Det er litt synd, for jeg liker klart best å spille det på PC. Teddy Dove sier, du ga jo Scarlet og Violet veldig for den kjeft i anmeldelsen, da de ikke var ferdige, men til tross for det så har jeg hatt utrolig gøy i spillet, første gang jeg har fullført Pokédex. Helt enig, Teddy Dove. Det er både det beste og et av de verste Pokémon-spillene jeg har spilt, og det sier jo alt, akkurat sånn som Carl i Level Up, som også ga det 6 av 10. Når man har det gøy i det spillet, så har man det så utrolig gøy. Men det kan ikke få bra karakter når det er såpass uferdig og dårlig. For det er... Da kommer de til å fortsette. Hvis ikke man sier ifra som anmelder, så kommer de til å fortsette å lage uferdige og dårlige spill. Halloisen, how are you all? Jeg var på julebord i går, jeg kjenner deg i dag, sier Attic03. Da er det hyggelig at du kan være her, blant venner på Twitch. Minfo! Nei, men god dagen, laget. Så kjekt jeg skal bli streamet av i dag. Ja, det er koselig, Ellen Dia. Tusen takk for støtten. Du er alltid her med ditt støttende vesen. Banette, og det er en reverse holo, men det kalles for sånn... Hva er det de kaller når det er sånn farger ut? De kaller det for... Color Splash, eller noe sånt, kaller de de kortene. De har prøvd mye rart i 2022. Hva skjuler seg bak med nett? Det er en Dustox non-hollow. Vi fortsetter med Lost Origin. Veldig fin packart, altså. Jeg liker Lost Origin godt. Jeg synes det er et veldig fint set. Benjbjar kommer inn med sub. Tusen takk, Benjbjar. 7 måneder. Pack opening! Nørt. Nydelig emoji-bruk. Setter veldig pris på det. Ja, vi koster oss, vi. Vi åpner packs og har det bra. Vi åpner packs og har det bra, og livet smiler hele dagen. Det er Lost Origin kodekort til dere. Vi tar av 4 kort. For de som har lyst til å gjette energien, så må dere gjøre det nå. Mens jeg tar meg en slurk av min Munkholm Radler. Ikke sponset. Græs, sier The Hoods. Græs! 3, 2, 1, det er... Steel! Lucy Vere løser inn catchphrase, og for de som ikke kjenner til det konseptet på denne kanalen, så betyr det at jeg må finne på en catchphrase som jeg skal si de neste 5 minuttene. Hver gang noen påpeker hva var den catchphrasen var i chatten, så må jeg si det. Og catchphrasen akkurat nå, den skal bli... den skal bli... Nei, men god dagen, laget! Nei, men god dagen, laget! Så da er det det som er catchphrase de neste 5 minutter. Nei, men god dagen, laget! Så må dere bare si det hvis dere vil at jeg skal si catchphrase, så påpek det i chatten de neste 5 minutter, inntil klokka er... ja, jeg ser det på timeren her. Se Viper, Dark. Vi har en Damage Pump Trainer. En av Bomb & Snow, nok en gang. Den er glad i å dukke opp den i dag. Ducklet! Her er også Pokémon Community delt de virkelighetsnære Claymation-kortene, som er bildet på den måten. Liker de det, eller liker de det ikke? For min del, jeg liker det ikke så veldig godt. Blipbug, Stian greide ikke å holde seg unna denne streamen heller. Nei, men god dagen, laget! Hva var den catchphrase-en igjen? Åh, det var det jeg satt i skrevet. Nei, men god dagen, laget! Den var litt merkelig, ja. Finion. Hisuian Zorua. Peres. Vi har en Beautifly, det må være rare, eller? Ja, det er en rare. Det er så rart man kan se det på arten med en gang, om det er en rare eller en common. Eller i hvert fall opplever jeg at man ofte kan se at de er mer gjennomarbeidet, de kortene som er rare. Men hva befinner seg bak? Hva var den catchphrase-en igjen, sier The Hoods? Nei, men god dagen, laget! Oh, det er en Hisuian Goodra V-Star! Shmoobie-tooby! Det er ikke verst! Det kaller jeg god stemning. Det er ikke gold V-Star, men det er et V-Star-hit like så. Fantastisk, altså. Nydelig. Jeg blir så glad for en Goodra. Jeg blir så glad for en Goodra. Den er ikke veldig off-center. Det er en drage fra Hisuian. Hvordan ser baksiden ut? Den ser helt smashing ut, den. Det er en tier sannsynlighet her, altså. Det må jeg bare si. Ser ikke noe whitening. Ser ikke noe hjørneproblemer.
og ser ikke noe høy boble i halsen, som om jeg heter Jon Arne Krise. Jeg ser ikke noe problem med hverken foran eller bak. Head or back at it. Hva tørker et par packs der? Det er hyggelig, Manji. Jeg blir så glad når jeg hører og ser på dere, Glitterpunch. Du er en raus koseklabd. Tusen takk, Glitterpunch. Setter så pris på det, altså. Hva er den mest julete Pokémon dere kom på? Ja, det må være Delibird, ja. Jeg er litt enig i det, altså, Manji. Hei, hva tror du glinsene mine fra 90-tallet har vært? Det kommer helt an på tilstand, M-Dogs. De må nesten være i perfekt tilstand for at de skal være verdt noe særlig. Men det er klart, det er noen unntak, så ikke kast dem, selv om de ikke er i perfekt tilstand. Nå skal vi gå og sjekke på Hisuian Goodra V-Star, som vi nettopp pullet. Skal vi se her. Hisuian Goodra V-Star. Og det er jo den her da, fra Lost Origin. Det er vel fort en 20-kroning da, for ungraded. Yes, som vi ser her, selges for ca. $2.3 på eBay om dagen uten at den er gradert. Her kan vi se på noen av de siste salgene. Den er solgt for $6, $2.3, $1, og så videre. Og så kan vi se på PSA 10, altså i perfekte kort, så er det bare estimert til å være $40, for det er vel veldig få som kommer til å gidde å bruke penger på å sende inn et kort som har vært såpass lite da, i ungraded. Og dette er bare for å gi dere et inntrykk av sjeldenheten. Altså hvor sjeldent kort det er, bare sånn at dere er klar over det da. $2.50 sidehud, sier jeg. Voltorb kan funke som julekule. Det er et veldig godt tips. Send det til familien til Voltorb, Klovnekai, sånn at de kan vurdere det til neste jul. Stantler og Weirdeer er jo litt julete. Enig, DSP. Enig, DSP. Måtte google, det er jo en nisseful. Helt enig. Deling er litt bambish. Birdier kunne trukket en nissekledde, absolutt. Super Carlsen sier hallo laget, god jul, god jul, god jul. Nå går catchphrisen ut, så nå er det siste gang jeg sier den. Nei, men god dagen laget! Nei, men god dagen laget! Her er kodekortet. Lykke til de som bruker det på en digital kortpakke. Hvordan er det egentlig å få solgt sånne type kort? Blir det solgt? Og hvor kan man legge det ut? Du kan legge det ut på Finn, du kan legge det ut på eBay, du kan legge det ut veldig mange steder. Du kan legge det ut på Facebook-grupper, og så videre. Og så er det nok noen som er interessert, ja. Det er ofte i liksom, private communities at det blir solgt. I samlerfellesskap, da. Vi har en polyball. Nå har det blitt litt dårligere lys på kamera her igjen. Og en like-like! Det er første gang vi puller den i dag. En wind-up arm. Nok en Shellos, det er vel tredje eller noe sånt. Hisuian Growlithe. Koselig. En Ducklett, nok en Ducklett. Vi har en Rockruff. Vi har en Seal. Da tenker jeg ikke på artisten. Vi har en Reverse Ishan. Men hva er det som skjuler seg bakerst her? Det er en Holo. Det er en Hisuian Basculegion. Hisuian Basculegion. Basculegion. Koselig. Jeg gleder meg til å se holo-patternene på Scarlet og Violet-kortene. Det er alltid gøy når det kommer en ny generasjon. Jeg skal på julebord i Oslo i kveld. Kanskje jeg kunne tatt en liten tur på hunden etterpå? Skal noen i kveld? Det synes jeg du skal, Super Carlsen. Det er alltid veldig hyggelig der i helgene. Så det høres ut som en veldig god idé. Da finner du garantert noen å spille GoldenEye med. På Nintendo 64. Eller hva som helst annet. Jeg har noen fete glins fra 90-tallet, men condition er ikke min akkurat. Dette vil trading IRL. Ja, ikke sant? Det kan jeg se for meg. Condition går ofte ganske i bøtta av sånne ting. Vi åpner med siste pakka vi, med Lost Origin, før vi skal over på Arceus V Figure Collection. Her er kodekort til de som liker sånt. Vær så god. Off-center kodekort. Det er ikke bra tegn. Og vi får en
god Leaf-energi som energien her. Gresset går, som de pleier å si på Vestlandet. Riley er trenerkortet. Åh, Gloom. Veldig, veldig fin art på Gloom der. Hvor er trainerne? Der er trainerne. Jeg har ikke lyst til å reise til Hoen en gang, siden jeg bor et stykke unna Oslo. Attic, vi skal ta deg imot med åpne armer når du kommer. Og det trenger ikke å haste. Kom når det passer for deg. Vi skal være der uansett. Med mindre det er mandag, for da er vi stengt. Ikke desember, faktisk. Da har vi rollespillmandager sammen med Outland, så du kan komme og spille Dungeons & Dragons med DM fra Outland. Liketøng. Slugma. Inkay, Reverse Holo. Men hva er det som skjuler seg bak den Reverse Holoen? Det er en Banett, non-holo rare, men med sånn color splash. Da går vi på et nytt kamera her, tror jeg. Jeg skal kjøpe sånn stream deck. Jeg vet det er folk fra NL WoW-gilden som skal på julebord på hånden etterpå. Konge, kos dere! Her er Arceus V Figure Collection. Jeg tenkte jeg bare skulle rive den opp på dette store kameraet. Det begynner å bli mørkt ute. Det er så koselig! Er det noen der som fyrer i sin fiktive eller reelle peis, eller? Erlendia! 5 gift subs! Wow, så raust! Tusen takk! Tiebrake, Pirio, for fun! Jeg skjønner, og Drios får seg sub av deg. Tusen takk, Erlendia. Hvor mange er det du har gitt nå? 219 gift subs har du gitt til Nederlandslaget kanalen. Kjenn litt på det, folkens. Bare kjenn litt på det. Erlendia har gitt 219 gift subs til fellesskapet. Det er helt fantastisk. Tusen, tusen takk, Erlendia. Du er så raus og god. Official J-Cass kommer inn med masse emojis. Hei, hei til deg. Så koselig at du er her. Første gang du streamer. Her er innholdet i boksen. Det er 2 pakker med Brilliant Stars, det er en Chilling Rain, og det er en Cosmic Eclipse. Mitt abonnement går ut i dag og får ikke lønn før til mandag. Det går helt fint, Bollefrik. Tusen takk for at du er her likevel. Vi skal rett og slett putte denne promoen, som er så fin, rett i en toploader. Nei, rett i en cardsaver, mener jeg. Eller, jeg skal se an tilstanden litt først. Litt rann, off, ikke bare litt rann faktisk. Voldsomt off-center på forsiden. På baksiden er den ikke bare off-center, den er også har whitening i det ene hjørnet der oppe. Altså en liten hvit prikk som dere ser oppe i det hjørnet der over P-en. Ser du en liten hvit prikk? Da er det ikke noe vits i å sende inn til gradering. Da kan man like godt beholde det selv. Og derfor så blir det en toploader på kortet. Noe gull i påsen, sier Stian. Hei Stian, så koselig å se deg. Så koselig å se deg. Har fått noe gull i påsen i dag. Kan bytte til det andre kameraet her. Har fått en full art Chestnut V. Som er happy med fra Silver Tempest. Veldig, veldig fin. Og så dro vi en liten Hisuian Gudra V-Star da, vet du. Fra Lost Origin. Hvordan går det med deg, Stian? Har du en fin lørdag? God helg, eller? Det å være småbarnsforelder er jo ikke nødvendigvis så positivt med helg. For da har jo ikke barna noen barnehage å gå i. Så da blir det mer å gjøre på hjemmebane. Elias Lockert smeller inn en gift sub til Stian. Tusen takk, Elias. Det var på tide at Stian fikk seg sub. Ta et kodekort og la det vandre, folkens. Bruk det for det det er verdt til det dere har lyst til. A.k.a. en pakke med Pokémon-kort på den digitale Pokémon TCG-løsningen. Jeg regner med at dere kan skanne det, selv om kameraet mitt ikke er på lag hva gjelder autofokus. Det pleier å gå bra når jeg gjør sånn. Hvis jeg tar det ut og setter det ned, kanskje det hjelper deg? Ja da, det er det de gjør, vet du. Hvitbalansen. Leverer varer. Her er figuren som følger med i Arceus V Figure Collection. Veldig, veldig fin. Jeg pleier å, hvis jeg selger Pokémon-kort eller pakker og sånn til folk, så pleier jeg å legge ved en liten freebie, og dette er jo typisk en sånn ting som man kan legge med. Har dere noen gang arrangert Super Smash-turnering på House of Nerds, eller eventuelle planer om å gjøre det i fremtiden?
Glitterpunch, det er hver søndag. Det er hver eneste søndag, så er det Super Smash-turnering på House of Nerds. Så også i morgen. Er du sær, sier Glitterpunch. Ja, jeg er helt sær. Det er jo veldig høyt nivå på det, tror jeg. Men det er alle typer klasser, og så er det også noen ganger sånne open-turneringer som alle kan være med på. Men sjekk det ut. Hei, Greenfish Sucks. Åpnet Pokémon Go Boosterback og fikk Radiant Blastoise. Wow, det er jo helt nydelig. Alle de tre starterne er fantastiske. Vi starter med Chilling Rain, eller Chilling Pain, som man sier i Pokémon-miljøet. For det er dårlige pull rates på Chilling Rain. La oss bare være enige om det. Kelle Sten, tusen takk for sub. Setter veldig, veldig pris på det. Whoop, whoop, skriver du 14 måneder med god snacks inni denne kanalen. Ta dere et kodekort da. Hæ? Bruk det på online-løsningen. Chilling Rain. Få dere en pakke. Vær så god. Chilling Pain, ja. Absolutt Chilling Pain, Greenfish Sucks. Har du lyst til å gjette energien? Har du lyst til å gjette energien, så har dere 5 sekunder på dere nå. Hyggelig at du takker for sub, Stian. Det er dark, det er flamme, det er gjenta Batman. Det er dark, gjenta Batman, ja. Det er Lily Bendris. Psychic, som skjuler seg i energien denne gangen. I Chilling Pain. Nå skal vi få kameraet til å fokusere her. Da trenger vi hvitbalansefesten. Når det ble, med en gang det blir mørkere ute, altså mindre lys i rommet, så begynner kameraet å slite mer. Altid klassisk, klassisk det. For da fokuserer det på bakgrunnen i stedet. Jeg tror at hvis vi tar og gjør sånn her. Jeg skal bare se sånn. Da blir det lettere på kamera med en gang. Karen's Conviction, der ute, der er vi. Karen's Conviction er traineren. Vi har en single strike, Scroll of Piercing. Få på en Mercy på stream, Hedemann, sier Andreas. Det er koselig, jeg skal spille litt etterpå. Men jeg skal ikke spille Overwatch, tenkte jeg. Jeg tenkte å kjøre litt Skyrim, bare fordi det er utrolig hyggelig og koselig å kose seg med. Grookey! Vi har en Mareep i Chilling Rain. Jeg har lite tro på den packen her, altså. Chilling Rain er... ja, det er svagt. Rockruff. Swirlix. Vi har en Reverse Holo Raboot, som var min... ikke, altså... Det var ikke Raboot som var min starter, det var Scorbunny som var starteren, men i Sword & Shield så var det Scorbunny jeg valgte. Så der skilte jeg meg fra min vanlige gresstaktikk da. Hva er bak Rabooten? Det er en Holo! Så det var en Holo da. Cresselia. Men det er ikke det vi er på jakt etter på disse streamsene. Holos og Reverse Holos er ikke hits. Det er ikke hits her. Om jeg skal komme innom på Smash-turnering, dere skal få se den illesinte fireflisja mi en søndag i fremtiden, altså det røde skinnet til Ridley. Det er hyggelig å høre. Det er hyggelig å høre Glitterpunch. Her er Brilliant Stars. Et av mine absolutt favorittsett fra Sword & Shield er han. Elsker Brilliant Stars. Jeg pleier alltid å gå i Waterstarter selv, men jeg gikk Fukoko i Scarlet og Violet. Greenfish sier ikke dårlig, men ikke bra heller. Det er helt riktig. Her er Brilliant Stars kodekortet. Bare kose seg. Vi smeller opp Brilliant Stars pakka, og det er Water som er energien. Lover det godt da? Kan det bety at vi kan få oss noen godsaker i vann-æren? Choice Belt. Pachirisu er den første elektriske. Vi har en Sigilyph. Vi har en Golett. Nydelig fighting-pokémon. En Chimcho. En Chimchar. Chimcho og Chimchar. Rett etter hverandre. En Minchino. Nå er det mye seer her. Vi er rett og slett i Sør-Europa. Minchino, Chimichari, Chimichoji. Hei, Livipox. Hyggelig. Come on, Charizard. Enig med deg, Greenfish Stux. Hadde vært rått å pulle en Charizard fra Brilliant Stars. Boltoy. Vaporeon Trainer Gallery! Ja, du! Jeg synes den er så fin. Jeg vet at den ikke er så veldig sjelden, men et av mine absolutt favoritt Trainer Gallery-kort fra Brilliant Stars. Veldig, veldig fin. Jeg har den fra før, men jeg tror ikke jeg har den i så god centering, faktisk. Er det en double banger her da? Hva skjuler seg bak Vaporeon Trainer Gallery? Er det en double banger? Neida, det er en Brilloom.
non-hollow, men det har ingenting å si, for vi har fått oss en Vaporeon, Trainer Gallery. Elsker alle Trainer Gallery-kort, sier Manji. Enig, den er nydelig. Trainer Gallery er noe av det beste de har gjort med Pokémon i moderne tid. Jeg synes hjørnene ser fine ut, jeg synes centering ser super ut. Alt tyder på at dette er en PSA 10-kandidat. Denne nydelige Vaporeonen. Det er vi glad for. Livipox kommer inn med sin Prime Sub. Tusen, tusen takk for at du bruker Prime Suben din på oss. Det setter vi så pris på, Livipox. Jeg er sikker på at Stian, hvis du fortsatt er her i chatten, er helt enig med meg i det. Vi har en Brilliant Stars-pakke til, vi. La oss kjøre på med den, da. Hvor mye koster det å få PSA-grade? Hvis du er flink til å følge med, så er det tilbud innimellom. Hvor de har gradering for $15 per kort, inkludert moms. Inkludert moms og... Inkludert moms, frakt og alle andre kostnader knyttet til kjøpet, så blir det som regel 285 norske kroner per kort. Når det er sagt, så er det også et poeng det Manji skriver i chatten her. Det spørs på verdien av kortet du sender inn. Hvis du da sender inn på det tilbudet, så er det nødt til at kortet ikke blir verdt mer enn $199 etter gradering. Og veldig sjeldne kort kan jo være verdt mer enn $199, men de aller fleste er egentlig ikke det, selv i PSA 10. Så veldig, veldig ofte så får du ikke noe upcharge, som er det Manji sier her. Men hvis du får over at kortet er verdt mer enn 199, så får du en liten ekstra kostnad oppå toppen, fordi det koster PSA-forsikring å sende det til Norge. Egentlig så bruker de det for å tjene mer penger, fordi de vet at når du har fått et kort som er verdt mer, så er du villig til å betale mer for å få det tilbake igjen. Men de kommer seg unna med det ved å si at vi må betale dyrere forsikring ved å sende det tilbake til Norge. Hva er ikke så flink med Pokémon-kort? Hva er PSA 10? Det er et graderingssystem, sånn at når du sender inn et kort til gradering hos selskapet PSA, så går de gjennom det med flere forskjellige nøytrale graderingspersonell som vurderer tilstanden på kortet. Har det perfekte hjørner? Er det perfekt sentrert? Er det noen skader i glinsen? Og så videre. Og hvis de mener at kortet er perfekt, så gir de det karakteren PSA 10, og de kan gi det fra 1 til 10. Jo mer perfekt kort det er, jo mer blir det åpenbart verdt i ettertid. Spiritomb, Purloin, vi har en Milcery, vi har en Shinx, vi har en Impidimp, vi har en Reverse Holo Spiritomb, en av mine minst favoritt-Pokémon. Jeg synes Spiritomb er helt krise, for å være helt ærlig. Hva skjuler seg bak Spiritomb? Det er en Klingklang Steel. PSA 10 Charizard VMAX fra Shining Fates er $300-$500, sier Green Fish Sucks. Sånn ser den ut. Her ser dere altså en PSA 10 Charizard VMAX fra Shining Fates. Og som dere kan se her oppe, så ser dere at det står 10 der. Det betyr at den er perfekt. Og så står det set titlen øverst. Det står navnet på Pokémonen. Og her ser dere altså kortet i seg selv. Det er perfekt centering foran. Det er perfekt centering bak. Du kan ikke se noe hvit... Altså, kortet har ingen skader. Hjørnene er perfekt avrunde. Og det er det som gjør at den får en grade som tilsier at det er et perfekt kort. Det var gøy at du nevnte det kortet Green Fish Sucks. Siden jeg hadde det liggende. Vi skal til Cosmic Eclipse, vi. Som er helt fantastisk sett. Disse pakkene har blitt veldig dyre. Koster vel fra 120 til 150 kroner, cirka, hvis du skal kjøpe en pakke på Finn. Derfor så er det en god del verdi i å kjøpe den Arceus V Figure Collection. Ikke bare får du fine kortpakker, du får også en veldig fin promo, altså Arceus V-promo, og da denne Cosmic Eclipse-pakka. Og en fin figur da, som du kan ha på hylla. Så da den var på tilbud på Black Friday, var det vel, så var det litt for...
Frist nok til å ikke kjøpe den. Kost dere med Cosmic Eclipse kodekortet. GTA 5 er pen. Velkommen hit. Tusen takk for follow. Her er den siste kortpakken vi skal åpne i dag. Og der er det dark energi som er forrest. Og nå, kamera, må vi få til en fokus. Hvor kjøper du vanligvis de forskjellige pakkene fra? Alt på nett? Ja, Livipox, alt er på nett. Det er alt for dyrt å kjøpe i for eksempel lekebutikker. Jeg vet at de har andre utgifter enn nettbutikker, for eksempel til personal, til leie av lokale, og så videre, som gjør at de må prise kortpakkene dyrere. Men for meg så blir det for mye å betale 78 kroner for en kortpakke, når jeg kan kjøpe den samme til 40 på nett. Og jeg kjøper fra masse forskjellige nettsider. Jeg kjøper fra Card Center, fra Collectible, fra Outland, fra masse forskjellige steder som selger Pokémon-kort da. Pokegal.no, Throbgore, det er masse forskjellige. Bare google, så vet du, sett litt forskjellige priser opp mot hverandre. Så kan du finne det billigste. Pyroar. Professor Oaks setup, det gir mening det da, absolutt Livipox, det gir absolutt mening. Det er derfor jeg ikke prøver å på en måte slacke ned på butikken heller, for jeg skjønner at de har andre utgifter. Tympole, Duskull, Eevee, se på Eevee. Se på Eevee. Hver gang jeg ser på folk åpne pakke, får jeg lyst til å åpne selv, men det er litt dyrt å holde på dessverre. Det er det, Oysor, det er dyrt å holde på, det er en hobby. Jeg har det som en hobby, der hvor andre for eksempel har langrenn og bruker masse tid og penger på utstyr og reise og så videre. Og påmelding. Tangela. Veldig fin. De første 150 er jeg er svak for dem. Se på trainerkortene fra Cosmic Eclipse. De er altså så mye finere! De er så mye finere. Tag Team, Cynthia og Caitlyn. Reverse Holo Trainer. Det kan også være lurt å følge med på Ark og Nille. Ark pleier å kundedage med 40% rabatt, sier Manji, og det er veldig, veldig sant. Følg med der. Veldig kul Reverse Holo. Hva skjuler seg bak her i Cosmic Eclipse? Please, hvis det er et hit, så blir jeg så glad. Cosmic Eclipse, hitsene er så utrolig fine. Kan det være så snill å være noe her, eller? Kom igjen da. 3, 2, 1. Ja! Det er en Silvally GX Full Art! Er det en Alt Art? Det er en Alt Art, tror jeg! Jeg tror det er en Alt Art Silvally GX. Hei, du! Hei, du! Er det sant? Er det mulig? Holy crap! Er det en Alt Art? Det er det, vet du. Det er en pakke! Cosmic Eclipse! En pakke Cosmic Eclipse! Silvally GX. Det er altså nummer 227 av 236. Helt fantastisk! Helt fantastisk! Wow! Vi skal til price charting. For å se på sjeldenhet her. Silvally GX. Nummer 127. Nei, 227, vel. Der har vi den. Som dere ser, ikke vært så voldsomt mye. 140 kroner sjekka i ungraded, og ca. 850-ish i PSA 10. Men det har nada å si for meg, for dette kortet her. Er det klart fineste jeg åpnet i dag? Se på det! Holy moly, det skal til gradering, ja. Om det skal til gradering, eller? Jeg må bare se litt på centering og sånn. Ja, det er ganske off-center, venstre mot høyre. Ikke bak, der ser det veldig bra ut. Men det er veldig off-center foran. Eller ikke veldig, men det er litt off-center foran. Men det var sykt fint! What the flonk! For et pull! Det kan jeg si med hånda på hjertet at sannsynligvis er det beste jeg har pullet fra Cosmic Eclipse noen gang. Altså for min del personlig da. Verdimessig og sånn, det vet jeg ikke, men jeg synes det er det absolutt fineste kortet jeg har fått fra Cosmic Eclipse som jeg har åpnet. Det er jeg ganske sikker på. Åh, shit, det var fint! Wow! Det var kjempefint, se på skoene! Jeg må gå til Pokémon Fjes. Se på dette kortet.
Se på skoene til traineren. Kjempefint! Holy MacAfoo! Nei, dere. Dette var helt... dette var helt konge! Yippie-snoo! Kjøper, selger du mye kort privat, eller kun pakker? Jeg selger litt kort privat, men mest pakker, ja. Absolutt. Det var sykt fint. Så er det sånne kort jeg har lyst på, men sjansen man får er ikke det så stor dessverre. Nei, Oyster, det er helt riktig. Så kjøp heller det kortet du vil ha. Gå heller på liksom Finn eller steder og prøv å lete etter de kortene du vil ha. Og så gå rett for å kjøpe det i stedet. Det er ofte min anbefaling. Hvis man ønsker seg et spesifikt kort da, som man finner som man synes ser fint ut, for eksempel. Ja, det blir litt dyrere enn å kjøpe kortpakker, men som både Manji og andre har vært inne på her, det er så lav sannsynlighet for å få det man leter etter og det man ønsker seg, at hvis man ønsker seg et spesifikt kort, så i alle tilfeller så vil jeg bare gått for å kjøpe kort i seg selv. Jeg har en urge for å kjøpe 2-3 japanske pakker, men det finnes så latterlig mye velg mellom, jeg vet ikke hva slags pakke man skal kjøpe. Kanha, V-Star Universe eller V-Max Climax. V-Star Universe eller V-Max Climax. Det er 150% mitt råd. Gå for det. Ok, dere, da skal vi gjøre en kjapp omrigg her, vi. Så da går vi til... koseprat med webcam-fokus. Sånn! Og her kan vi ta så få vekk window capture, fordi nå skal jeg liksom rigge om litt og begynne å spille i stedet. Vi skal kose oss med litt gaming. Gaming og stas og kos. Gaming og stas og kos. Så da skal jeg ta så åpne spillmappen her, og så skal jeg ta og få vekk den, og få opp den i stedet. Og så skal vi åpne den... det programmet som heter... Elgato... Hva er det det heter da? Det heter Stream... Hva er det det heter? Det er Elgato-programmet som man må bruke for å streame fra PlayStation. Hva er det det heter? Det heter... Er det mulig? Capture... Er det Capture... Game Capture HD er det det heter. Tusen takk, Oyster. Tusen takk. Da skal jeg ta og flytte litt her, sånn at jeg... får litt bedre plass. Og ikke minst klarer å se ting. Sånn. Og så skal vi ta og bytte ut USB-kabelen fra webcam nummer 2 og putte inn den. Flytte kamera. Som dere ser, jeg må rigge om litt når jeg skal gå fra å pakke opp en stream til vanlig gaming stream. Og det gjelder også andre veien da. Jeg må rigge om litt når jeg skal begynne å åpne pakker. Så ofte så er det sånn at jeg gjør det sånn. Er PlayStation connectet til HDMI-inputen og powered on? Spør min Elgato om, og det er den jo åpenbart ikke, for her er det ikke noe HDMI-kabel. Så det var jo nice da. Da stjeler vi den her. Og putter den inn her. Vi har alltid en løsning nummer 2. Når løsning nummer 1 ikke virker. Hva er favoritt-Pokémon i nye gen? Åh, det er et godt spørsmål. Det er et godt spørsmål. Hva er favoritt-Pokémon i nye gen? Jeg har liksom ikke satt meg så nøye inn i det, men jeg synes jo... Jeg synes jo den som alle synes er morsom er ganske gøy, all. Den der... Det er så mange som kommenterer på den der... Hva den heter da? Den der pigg... Den nye pigg-pokémonen. Personlig har jeg likt Fido, siden jeg så den første gangen. Bare se at jeg har riktig... Nei, nå hadde jeg feil. Åja, nå er jeg med! Nå er jeg med! Lechonk! Ja, Lechonk. Der. I sted så testet jeg dette, men da brukte jeg feil HDMI-kabel. Der er vi, vet du. Der har vi den oppe, så da skal vi ta oss... Litt rart at ikke PS5-en kommer opp her nå, men det skal vi gjøre kjapt. Hvis jeg gjør sånn, der, vet du. Der er den. Da
Der har vi PS5-en. La oss gå til livescene da, dere. Hæ? Skal vi kose oss og game litt? Deilig juleferie snart. Det er ikke juleferie helt enda. Julehelg, tror jeg vi kan si. Der var det bare masse window capture. Sånn! Der, vet du. Og da skal vi ta oss og mute musikken også. Og så sjekke at vi har lyd fra PlayStation. Det tipper jeg vi har. Skal bare ta oss og finne game capture her. Game audio står der, ja. Audio output capture. Dra opp den litt, ja. Nå høres det ut som det er lyd. Skal jeg skru opp mitt eget headset litt? Ja, da er det sånn skurre ting. Da skal vi ta og skru ned 60 frames. Sånn! Det er litt ting man må fikse. Hva tenker vi om V-Star Universe? Gleder meg som passet å åpne et par boosterboxer, DSP. Vi tenker at det er sykt kos. Det er det vi tenker om det. Er dere klare for litt kos i Skyrim-universet, eller? Hæ? Åh, det var høyt, ja. Der er du også, Alec! Hei, hei! Åja, det har kommet en ny Skyrim-update. Det er litt krise, da. Det må vi rett og slett bare... Ja, det var bare 40 sekunder. Det kan vi leve med. Det kan vi leve med. Er klar for kos, sier Trentet. Førstegangs-chatter. Hei til deg. Hei til deg. Altid kos med Skyrim. Skyrim, sier Sheddarost. Ja, det er jo det ultimate julespillet. Jeg koser meg så mye med Skyrim. Når det er jul og juleferie og sånn. Det er alltid... Jeg blir alltid så glad av å spille det. Jeg vet at for eksempel Carly Level Up har Bloodborne som sitt kosespill. Det som han bare kan gå inn og bare spille. Helt liksom trenger ikke å tenke seg om i det hele tatt. Han kan bare sleie seg gjennom område etter område helt problemfritt. Sånn er det for meg med Skyrim. Så det er veldig hyggelig. Jeg skal ta noen set game... Skyrim. Jeg skal bare se om det går for meg. Oppdatert seg da nå? Eller, jeg skal bare game. Der ja! The stream game has been updated to The Elder Scrolls V Skyrim. Skyrim er aldri feil. Et av de første spillene jeg introduserte for kjæresten, og hun ble helt frelst. Ja, det har den effekten, altså. Det er noe med at det minner om vårt eget land. Det minner om Norge. Og så er det jo et eventyr, og historiene der er helt fantastiske. Jeg tror vi har glemt litt hvor velskrevet det spillet er, hvor lett det er å bare finne små historier som bare ligger rundt, og leve seg 100% inn i det, og bare bli helt frelst av det spillet. Jeg har aldri forsvunnet så mye inn i spill, hei Xiaomi, inn i spill og i historier, enn når jeg har spilt Skyrim. Jeg har blitt helt liksom, ikke snakkende til på ukesvis liksom, av å spille Skyrim. Da det kom så var jeg gjorde ikke noe annet enn å gå på skole og spille Skyrim. Skyrim Platinumet er et av mine deiligste gaming-minner. Det skjønner jeg veldig godt, Elias Lockert. Helt nydelig opplevelse. Vi kommer oss inn, og for de som kjenner kanalen, så vet vi jo at det er Vera Vårgrønn som er karakteren som vi følger i sine Skyrim-opplevelser. Nå aner jeg ikke hvor vi er. Jeg husker ikke hvor vi slapp oss til... tråden sist. Ikke sant, ja. Vi holder på med det der, at vi skal drepe han, Gaius Maro. Once he's dead, I must plant a letter on his body. That will incriminate him in a plot. Hei, Arsken! Tusen takk, og velkommen på laget. In a plot to kill the Emperor. If I wish to earn a bonus, I must not kill him in Dragonbridge or on the road, but in one of the cities he visits. Ikke sant, og nå har jeg fulgt han til... Jeg husker at vi holder på med dette. Når jeg har fulgt han til byen her, til Windhelm, for å drepe han i Windhelm. Kan jeg tippe at det går i Archer Mage? Neida, det går faktisk i sånn Spellsword, sånn at jeg healer meg med venstre hånd, slår med høyre. Vera, hun har alltid vært en Spellsword. Men vi må ta oss og drepe han et sted hvor... Klart det? Men ikke enda.
Ja, jeg gir deg alltid coin. Det er derfor du sier at det er hyggelig å stemme inn. Hvordan synes du om lyden? Er det grei lyd? Er det lav lyd? Er det høy lyd? Er det fin lyd? Gi meg gjerne feedback på det, sånn at jeg kan stille, sånn at dere får en best mulig Skyrim-opplevelse denne deilige desember-lørdagen. Det er så hyggelig å være sammen med dere! Jeg elsker å være sammen med dere, altså. Litt lavt på spillet, da drar vi det opp litt. Hva er best å gjøre først i Skyrim? Fullføre hovedstory eller ta sidequests? Jeg snakket litt om dette i Nederlandslaget. Jeg synes... Oi, han er veldig paranoid. Han går og ser seg til venstre og høyre hele tiden. Jeg synes det er best å fokusere på main story i starten. Jeg trykket på feil knapp. Jeg har spilt for lenge. Jeg har spilt for lenge. Hvordan er det jeg slår igjen? Herlighet, jeg husker ingenting. Altså, jeg husker ingenting. Ja, jeg holder inne. Ja, stemmer det. Sånn er det. Jeg har spilt for mye andre spill. Jesus Christ. Ok, vi må loade. Jesus. Jeg husker ingenting av kontrollskrivelsene. Wow. Ok, vi dreper han et annet sted. Enn akkurat der. Det er hyggelig å bruke litt av bursdagen sin på titte på stream. Har du bursdag? Oi, sir. Så hyggelig. Nå kommer favorittsoundtracket mitt også. Det er nydelig. Skyrim, det spillet jeg bare kan gå inn og sleie Hedman for 3 minutter siden. Det er helt riktig. Ok, så hvis man holder inne R2, så blæser man på. Hvis man bare dytter på R2, så er det light attack. Sånn er det. Bli 24 i dag! Gratulerer med dagen, Oysor! Så hyggelig at du tilbringer det sammen med oss her i chatten! Den musikken her er så fin. Kan jeg ta og skru opp musikken enda mer? Jeg er på maks. Det er så fin låt. Helt fantastisk. Vi følger han litt mer ut av syne, vi. Kanskje vi kan stabbe han. Jeg skal ta og bytte våpen også, til noe som er litt mer stabbete. Dawnbreaker. Ikke sant, Mirak. Kan skive han. Hadde litt tid til overs, så dere var på, så da måtte man innom. Det er hyggelig, det er veldig hyggelig, Oysor. Tusen takk for at du er her, og er en så nydelig del av vårt fellesskap. Jeg skal bare charge den her, med en Black Soul Gem. Ja, det er litt voldsomt. Grand kan man få. Ok, vi skal finne et nydelig sted å drepe denne mannen. Gaius... Maro, som er veldig skeptisk fyr. Han ser seg til venstre og høyre for hvert eneste skritt. Venstre, høyre, venstre, høyre, venstre, høyre. Ikke så skeptisk nå lenger. Jeg ser også at mobilen min driver og gjør ting i bakgrunnen, så det må vi selvfølgelig ta på ikke forstyr. Her er det streaming i hovedfokus. Men, ok, jeg må bare dobbeltsjekke controlsen her. Det er et år siden jeg har spilt. Left hand LH2, ja. Right hand R2, ikke sant? Så hvis du holder inne, så blir det hard attack. Hvis du bare hamrer løs, så blir det sånn, ja, ikke sant? Hva er det som har R1 som slaget? Light attack på R1 og... Det er God of War! Selvfølgelig er det God of War Ragnarok! Det er God of War Ragnarok. Som er det jeg har spilt i det siste. Med light attack på R1 og heavy attack på R2. Jeg har spilt så mye God of War Ragnarok, okay? Det siste at det er helt vilt. Åja, jeg må drepe han før han går. Nei, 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 du må inn igjen i byen. Da blir det ikke noe bonus på meg. Nå er du ute i Skyrim. Flott, han ser seg til venstre og høyre også, men det hadde vært noe god i det å se seg rett bak seg i dette tilfellet. Men, ja, vi prøver igjen, vi. Jeg visste ikke at han skulle gå ut av døra. Det har sikkert vært en del sånne autosaves som dette på dere også. Så jeg tenker at jeg har spilt 64 timer med denne karakteren. Altså, jeg har spilt alt dette spillet har å by på før. Og jeg har rett og slett nok en gang gønnet en nye 60 timer i spillet.
Lurer på om Kragorn godtar at jeg fiffler litt videre mot plettene ved Ragnarok, men flotte Kratos, det må han vel. Det er vel ikke sånn som i tv-serier i forhold, at dere ser hvert eneste frame av spillingen sammen. Er det det da? Da må vi selvfølgelig charge våpenet igjen. Weapon, sånn, charge med en... ja, en... Grand? Mektigste med å spille Skyrim er at hopp er på trekant, ja. Any oi, sir. Har noen andre... Nei, tipper bare han er så lei av at jeg hogger TV-en, ja. Hogger, at du hogger TV-en, skjønner. Ja, det kan jeg se for meg. Jeg skal prøve å ikke rope som en... Dragonborn, når jeg dreper vår venn Gaius Maro denne gangen. Ja da. Vi skal, jeg må bare se kjapt, vi skal putte det der brevet på han, ikke sant? Ja, I must plant a letter on his body. Så jeg må først drepe han, og så må jeg putte brevet på han. Vi tar det, vi tar han... Rett etter at han har passert den der, tror jeg vi tar han. Det er ingen som er... Skal jeg gjøre sånn? Det er ingen som ser meg nå. Keep back, citizen. Nei, jeg gjorde det igjen. Jeg gjorde det igjen. Jeg gjorde det igjen. Jeg er dragon shouta på. Det er veldig, veldig dårlig. Det betyr at vakta kommer. Men vi planter letter. Hvilket letter er det da? Hva er det det? Er det ligger det under books, kanskje? Å nei, hva? Hvilket brev er det? Gaius Maros schedule? Nei. Incriminating letter, det må det jo være. Bonoff, I agree to your decision. When the Emperor arrives, I'll pass down his schedule and arrange for Rebora. Nothing will stand, but he will die by Stormcloak hands, and neither my father nor you, ikke sant? Så da er det det jeg skal plante på han. Store, sånn. Og så stikker vi. Da er det bare å løpe. Det var med L1. Ha det bra. Vi healer vår body. Nå skal jeg ta kjapt og komme meg ut. Jeg skal bare se, kan jeg fast travel nå? Eller har jeg fortsatt fiender etter meg? Jeg har masse fiender etter meg. Ok. Vi kan ikke gå ut der. Vi må nesten klare å krysse forbi noen av dem, tror jeg. For å komme oss ut hoveddøra. Kan vi gå ut her, da? Det kan vi, vet du! Koselig med Skyrim i det minst den våkna om å lære seg opp i spillet mamma og pappa har brukt mange timer i. Det er så hyggelig, Ulefim. Så koselig at du er her. Fortsatt i chatten. Veldig, veldig hyggelig. Hei, Andreas. Jeg vil bare si tusen takk for sidequesten om Silmarillion. Jeg har ikke lest den siden ungdomsskolen, så var det en del som hadde gått i glemmeboken. Nå som jeg har hørt gjennom podcasten to ganger, får jeg lyst til å lese den igjen. Så hyggelig, Rune 85. Det var en drøm å få lov til å lage den Silmarillion-podcasten også. Så tusen takk til Amazon for at de setter de historiene på kartet. For det gjør det jo lettere å måte, hva heter det? Rettferdiggjøre. At man bruker timesvis på å snakke om et såpass introvert kunstverk som det Silmarillion er, da. Men jeg har fått mange gode tilbakemeldinger og hyggelige beskjeder fra folk som satte veldig pris på det, så det er jeg veldig glad for, altså. Hyggelig at du også likte det. Tusen takk for det. Bare se hvor jeg skal på kartet her. For å ha mitt neste objective. Report back to Gabriella. Ok, så det er her i Dark Brotherhood Sanctuary. Jeg vil holde på med Dark Brotherhood-line, selvfølgelig. Da kan jeg fast travel, for nå er jeg unna de folka. Er det noen andre som har hørt noe på sidequest i det siste, eller noe kanskje enda mer spesifikt enn om Silmarillion? Jeg ble veldig happy med den. Den kom jo på Patreon for 10 uker siden. Men den er ute for alle nå. Vi snakker litt om Rings of Power neste fredag. Mamma kjente ikke igjen den sidequesten du gjorde. Er det online du spiller nå? Neida! Jeg spiller The Dark Brotherhood-questen. Så hvis man ikke har tatt The Dark Brotherhood-questline, den er litt vanskelig å få gjort, faktisk.
Så det kan hende at man ikke har gjort den. Det er litt vanskelig å finne. Man må bli kalt på av et sånt, av en kid, og så blir du bare funnet, hentet om natta. Gaius Maro er død, sier Vera Vårgrønn. Jeg skal vise dere hvordan Vera ser ut etter at vi har gått gjennom denne dialogen. Yes, I know. As does Astrid. Det er klart hun vet. You have done well and have earned both your reward and a bonus, as I have mentioned. Okay. But you should know that we have a more pressing matter to deal with. Okay, Astrid. It's Cicero. It's been an incident. You should proceed into the sanctuary. I'll let Astrid explain. Å nei. Cicero. The madman. Hva er det du gjør? Ok, nå skal vi vise frem Vera Vårgrønn. Den nydelige kvinnen som har levert varer i 65 timer. For her i Skyrim. Se på Vera. Hæ? Et hvert, en hver kvinne, en hver mann og et hvert monster frykter Vera Vårgrønns piler. Hennes mace. Og hennes standhaftige gen til å, hva heter det, blodsutgytelsesgen. Vi skal få på oss maska igjen, for den nakrinen, den er helt lattelig, pluss 50 vajka, destruction og restoration. Hei, hei. Vi skal løpe for å snakke med Astrid, vi. Let the elixir do its work. You'll feel better shortly. Hva som har skjedd der, da? Thank you, dear. You are most kind. The jester's cut feels as bad as it looks, I'm afraid. Cicero har angrepet. This never should have happened. We knew better. Oi. We knew better and still we let our guards down. Astrid minner litt om Vera, eller? I'll admit, even I'm having a hard time disagreeing with you. Festus Krex. Maro is dead, I know. But we've got bigger problems right now. Okay. Hva blir karakteren i Starfield? Simon Sommergul? Nei, det må være kvinne, vet du. Jeg er veldig glad i å spille kvinnelige karakterer. Åja, jeg pleier å utrydde Dark Brotherhood. Hva mamma svar. Vi har en sånn ny bot inne på nederlandslaget Discorden. Så hvis du skriver utropstegn navn eller noe sånt, så får du et fiktivt navn til en karakter. The fool went absolutely berserk. He wounded Vizara, tried to kill me, and then he fled. I knew that lunatic couldn't be trusted. Oh, it's true, I'm afraid. Cicero was a little whirlwind, slashing this way and that. It would have been funny if he weren't trying to murder us all. Det er bra stemmeskuespill. Ikke la noen andre si, ikke la noen si noe annet til dere. The leader of the Dark Brotherhood, and Astrid was just a pretender. Jeg tror hvis du skriver utropstegn tegn navn inne på Discord-serveren. You've got to deal with this situation. What you want me to do, Astrid? Det gjør livet mye lettere enn å skal lage en ny karakter. Jeg tror, hva skal hun hete? Lina? Line Lovelilla? Det er ikke noe lover som er lilla. Lisbeth? Nei, jeg vet ikke. Grete Grå? Nei, det må være en gråfarge pluss, altså, vårgrønn, for eksempel. For eksempel Iris Isblå hadde jeg jo i Elden Ring? Iris Isblå? Lina Limegrønn? Den er nydelig, Antix. Men grønn er på en måte brukt opp. Ok, vi må finne Cicero. Altså, nå er dere så gode i chatten. Sara Solgul, det er nydelig. Syana Sommerskjønn. Hva? Det er jo helt fantastisk. Hallo alle sammen, hei Sivert. Hyggelig å se deg. Vi skal stikke og searche Cicero's room. I'll be forever in your debt, dearest brother. Ja. Det har vært noe knivstikking på gang her. Cicero er... He had it coming! He had it coming! Scissors. La oss lese boka til Cicero. Thirties of the Sundusk. I have written the letters so polite, so official, to Astrid in Skyrim. Her sanctuary still stands, still operates, but how? No listener means no black sacrament. No black sacrament means no contracts.
Her family can abandon the old ways and still survive, still kill, but is that family still brotherhood? Or something else? Something new? Something different? Something wrong? Something wrong. Still, we must go. Tomorrow we set sail. Float on a boat through the moat called the sea, her and me. Sick, sick, sick of the rocking, tossing, rolling, throwing upon the grey, grey waves. Han begynner å bli lei, altså. Cicero. Ja. Vi kan kanskje ta med oss boka hans. Og så skal vi snakke med Astrid. Dette er også en greie at i veldig mange spill så løper du ved å trykke inn venstre stikke, for eksempel God of War. Her løper du med L1. Så det er vanskelig å vende seg til det nye kontrollskema. Have you found something? Det er klart jeg har funnet ut. Cicero's Journal. Inga Illerød. Nydelig. Good. Good. Does it say where he may be headed? An abandoned sanctuary in Dawnstar. The Dawnstar Sanctuary? Dawnstar er en fin by, altså. Jeg liker Dawnstar. Never mind, it doesn't matter. You need to leave. Now. Every moment counts. So I want you to take my horse. His name is Shadowmir. You'll find him outside. Shadowmir. Let's just say he's... Det er en helt episk hest! Find Arnbjørn. Make sure my husband's all right. Arnbjørn. And then... Vi kommer. Send that jester's twisted little soul to the void. In as many pieces as possible. Laila Lakk-Lilla. Vi må vite litt mer om Dawnstar Sanctuary før vi stikker. Oh, it's ancient. Fredrik Farveblind. Det er fint, Antix. Det er ikke sant, da. Ok, ja. Vi må passe oss. Han har sikkert slengt ut noen. Ja, det er Astrid. Vi skal drepe han, som om det var det siste vi gjorde. Trine Tretopp, Astrid Askegrå. Dere er så gode! Jeg skal klippe dette og huske noen av navnene. Sånn at jeg kan... altså, hittil så er Syana Sommersjøen er meget, meget oppi der. Apropos Syana, altså Serana er OP og MVP. Serana. Spill Dawnstar... er ikke den heter? Den vampyr-DLC-en? Nei, ikke Dawnstar. Spill vampyr-DLC-en. Få med deg Serana. Hun er... Mwah! Veldig bra dame. Tusen takk for follow, kjøkkenmaskin Kristine 69. Det er et helt nydelig nick. Dawnguard, sier hun 85. Sonja Svartsopp, mørk magiker. Anna Aguamarin. Aguamarin. La oss stikke og ta Shadow med. Oi! Oh lord! Hei du! Ohohoho! Let's go! Let's go, Shadowmir! Det er langt til Dawnstar, er det ikke det? Jeg har ikke noe lyst til å ri hele den veien. Det er langt, vi kan ikke ri dit. Vi må fast travel til Dawnstar, dessverre. Eller vampyr, ja. Oi, stemmer det. Jeg drepte noen i den andre byen. Jeg betaler meg ut av dette. Jeg har så mye spenn at det går bra. Det går bra. Sånn. Men hvis det er Shadowmere nå, eller? Tror du ikke det? Hvor er det du er da? Ja, for du er utenfor. Stemmer det på baksiden der? Den er borti der, den. Så da burde vi sikkert hatt Shadowmere. Serana Shadowmere, ja. Ikke sant? Det må være noe på... We've uncovered a plot to kill the Emperor. It gets better. The ringleader? Det må være norsk, så det må være Serana Skyggegrå, for eksempel. Det er jo nydelig, da. Serana Skyggesort. Serana Skyggegrå. Det er så mye fin musikk i dette spillet! Jeg blir varm i hjertet og kald i kroppen. Fordi jeg får gåsehud. Ok, her er Dawnstar Sanctuary, og her sitter det noen og holder seg til magen.
Du er skadet, Arnbjørn. Du er skadet. What gave it away? Yeah, gotta admit that little Jester's good with that butter knife. Serrano skinkerosa. I gave as good as I got. Hvor Cicero nå? In there, through the door. Hvor Cicero nå? I would have followed him, but I don't know the phrase. Jeg kjenner til frasa. Jeg skal finne Cicero. Gå hjem med deg, Arnbjørn. Gå hjem med deg! All right, you convinced me. Doubt I'd be much good to you anyway. The little fop cut me pretty deep. But I slashed him good. Pretty sure I severed an artery. Don't know what you're gonna find in there. But you can probably just follow the blood. Jeg skal følge blodsporet, Arnbjørn. Kom her, Serrano. Det var voldsom til lyd. Ikke sant. The one where you saw a lady in half. Bethesda, dere er morsomme. Being happily married. Nok en gang morsomme. Dreams are reality and reality is really a dream. Innocence, my brother. Ja, du, det er så bra det spiller her! Det er så bra det spiller her! Healer som heter Bente Blålys. Det er helt nydelig. Berit Blåstål, eller Sissel Sjøgran. Ok, dere. Da er det på tide å se etter feller. Jeg sier ikke at, at dere skal hjelpe meg med det, men det er klart jeg setter pris på det, hvis dere gjør det. Ingen av disse bøkene har høy verdi. Og det er vel et generelt tips i Skyrim. Hvis du ser bøker som har høy value, så les dem. For da går du gjerne opp i level på noe. Og da er det sånn fra 15 og oppover. Ok, dere. Pass på fellene. Følg blodsporet. Her, ja. Klassisk at jeg da går i crawl mode. Oi, shit. Jeg er såpass høy level på folk når vi har kommet hit til spillet. Det er ikke helt logisk at jeg kan fosro da en hånd. Det er det ikke. Bergjot Brunøks. Det er utrolig stas, bollefrikk. Jeg setter pris på Nick-forslaget. Ja. Er det noe her da? Bare noe fie... Nei, noe feller eller noe? Jeg synes jeg så noe spyd som kom forbi meg her. Her var det ingenting. Åh, jeg elsker Dungeons i Skyrim! Jeg husker første gang jeg spilte det. Synes jeg det var skummelt? Jeg er en pysig spill. Det vet... det vet dere jo. Der er du, ja. Fos Ruda, sier Krusty Supersponge. Høres meget bra ut, sier Lucy Vere. Hva er det som høres bra ut? Ikke så skjønn, men veldig god til å kløve. Ja. Jeg tror ikke jeg trenger noe stamina, mina potion, men det er gøy å ha det i kveld. Og her, ja. Her ser dere at det ligger masse sånn flammeting på gulvet. Hvis vi da tar og flamer den litt. Så blir det vondt for alle andre som er her inne. Men det er klart vi må ha healing. Du er såpass hard. Men jeg er hardere, sa mannen på bryllupsnatta til sin kollega, som også hadde forvillet seg inn på soverommet. Det er litt lang og slitsom vits å fortelle, men jeg fikk fortalt den til slutt. Bergjot Brunøks, ja, nok en gang.
Skyrim har ikke spilt på lenge. This brings back memories. Ja, jeg spiller med jevne mellomrom. Nå er det nesten et år, tror jeg, siden sist gang jeg spilte det. Og det gir jo mening med tanke på hvor rustne er i dette spillet. Ja. De slagene der, det er klart det gjør vondt. Jeg må hile meg litt, jeg, og trekke meg tilbake. Mens Serana gjør litt av jobben her. Oi, slo deg i hodet i stedet. Kom igjen. Kom igjen. Er det noe man kan utsette på ved Skyrim, så er det fighting-systemet. Men det går greit likevel. Hei, Suki! Hørte du jeg pratet? Det er katten kommet her. That's what she said, sier Raptos Bombados. Første gang vi chatter. Velkommen til Nerdelåslaget og galskapen. Og kose og fellesskapet, selvfølgelig. Det hadde vært morsomt å vite hvor mange minutter eller timer jeg har brukt på å kløyve ved i Skyrim. For søren, altså på min første gjennomspilling. Jeg gjorde det så mye. Nå skal jeg bare med en gang ta oss og prøve å se om jeg kan åpne, ikke sant? Pull lever. Prøve å åpne den, sånn at den er åpen på vei ut etterpå. Er det noe her, eller? Nei. Jeg nærmer meg Cicero, det ser vi på minimappet mitt. Det blir fortsatt å se hvor rusten er i Skyrim nå, tror jeg, men dessverre så kortsluttet hovedkortet på PC-en min i går, så det blir ikke noe gaming med det første. Laptopen funker, men den brukes til et prosjekt. Så trist å høre, Krusty Supersponge, men så hyggelig å høre at du er en Skyrim-gutt. Eller jente. Hei, snutten! Nå kommer Suki og begynte å kose beina mine noe voldsomt her nede. Det er katten vår, altså. Suki, for de som ikke kjenner... What? Hva er det du har gjort, Cicero? Min første gjennomspilling varte i over 2 år. Første spill jeg kjøpte på PS4 og spilte kun det i over 2 år. Jeg spilte så lenge Skyrim da det kom i 2011. Jeg er sikker på at jeg spilte det i hvert fall halvannet år jeg også. Kan godt hende jeg spilte det i over 2 år, ja. Ups! Det var disse fellene jeg snakket om, da. Dere skulle si fra chatten! Dere skulle si fra at det lå en revesaks der! Jeg må redde en venn som har låst seg ute, må ut og kjøre litt bil, snakkes. Koselig at du var innom, Lucifer. Setter veldig, veldig pris på det. Du er som alltid en veldig fin ressurs og god venn å ha her inne. Oi, jeg hører bjørn. Åja, det er troll da. Halla, troll. Udefrykte. Altså troll med egen navn. Det digger vi ikke. Det digger vi ikke. Vi tar siste med en gang, vi. Bare 7 gold. Ok. Jeg må lokke deg ned til Serana her, sånn at du kan hjelpe meg. Kom da, Udefrykte! Kom da, Udefrykte! Spilte det på en sliten laptop når du kom, mens andre folk var på fest. Altså, Liverpox, noen ganger så åpnet jeg Skyrim på fest hos andre, på deres Playstationer. Så ille var det for meg. Ja, Udefrykte! Skulle du gå rundt, eller? Skal vi bare stå og cheese deg herfra, kanskje? Oi! Wow, det er så bra, Serana! Nå leverer du varer. La oss flamme litt ned på Udefryktet her ovenfra. Han får seg flames i sitt fjes, han får seg flames i sitt fjes. Han får seg flamme på sitt hode, han er Udefryktet. Han får seg flamme i fjeset, får seg lyn i sin rygg. Udefryktet, han kommer til å dø. Vi tar og flammer Udefryktet fra en toppen fra en topp. Vi tar og flammer Udefryktet, gamle trollet han har nok å dø. Ta flammer Udefryktet, du skal brenne din dusj. Nå er det på tide å dø, Udefryktet. Vi foser Udae deg i ditt gamle fjes. Så slår vi deg i trynet fordi du er gammel troll. Nå skal du dø, din lille Udefryktet pus. Vi tok din soul, og det var gøy. 27 år gammel mannlig Krusty her, men selv uten gaming-pressen har jeg fortsatt mye annet å løke med. Redigerer anime-episoder mens jeg har deres podcast i bakgrunnen. Utrolig koselig å høre på. Mye å ta igjen. Jeg er på 76 nå. Så hyggelig, Krusty. Setter så pris på det. Vi skal ta oss og lade opp Maze of Molag Bal litt rann, og nå fikk vi jo sjelen til han godgutten. Jeg tror vi bare tar en god del petty, ja. Bare petty gjør oss oppover her.
Hei hei allihopa, håper dere har en nydelig førerstid alle sammen. Så hyggelig å se deg, doktor Hernes. Du er slik en raus og fin fyr. Tusen takk for sub. Nå skal vi bytte fra flames til healing igjen. Ikke sant? Nå nærmer vi oss noe her. Dette er en sånn dør som du bare åpner uten at det er ny loading zone. Ikke noe bak der. Noe bak der. Vi åpner chainen. Activate. Pull the chain. Dere ser blodsporene til Cicero rundt omkring her. Jeg liker så godt oppdragene i... i... gamle Dark Brotherhood, ass. Oi, shit, Olini! Ha det! Vi må save. Hjelpe meg! Vi må save. Ah! Vi må save! Quick save! Hvordan er det man gjør det igjen? Oi, jeg trykker på feil igjen. Der var du død. Den er grei. Quick save, quick save, quick save. På PC så er jo det bare med en tast på tastaturet. Og quick save. Det er det da ikke på PlayStation. Kom her, små gutter. Som dere hørte, jeg fortsetter å trykke på R1. I stedet for R2. Noen som vet at man kan koble Philips Hue med PS5? Ah, det er et veldig godt spørsmål. Jeg vet at Stian hadde Philips Hue på TV-en sin og i hele kjelleren. Som gjorde at han hadde koblet det opp mot Xboxen sin. Men jeg er usikker på om det var med PlayStation 5. Du vil tenke på sånn at fargene på Philips Hue forandrer seg med spillet, ikke sant? Jeg vet at det går an på Xbox. Fungerer ikke det gjennom HDMI eller noe? Ja, det kan godt være det, altså. Det høres ikke helt... Det er ikke det dummeste jeg har hørt. Master lockpick. Jeg elsker lockpicking. Ikke noe der. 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 Her er det noe. Ok, da må vi... Dette er et hett tips. Når du ser at du er på vei til å få noe riktig i lockpicking i Skyrim, se på vinkelen på hvordan lockpicken står ut av selve låsen, sånn at du kan justere din når den knekker til neste lockpick. Så nå ser jeg at tuppen av der hvor det går opp på lockpicken treffer så vidt inn i sneglehuset på skrue nummer 2. Så da bruker jeg det som utgangspunkt. Så tar vi litt ned. Blir det da mindre eller mer hvis den går under sneglehuset på skrue nummer 2? Det ble litt mer, tror jeg. Så da fortsetter vi å justere nedover, og da bruker vi et annet sted. Da bruker vi den stripen i låsen oppe. Ja, det ble litt mer. Da tar vi den enda litt lenger ned. Stripen i låsen. Altså stripen i mønstret, som dere ser. På der hvor det er strek, runding nedover. Eller kors, på venstre side. Litt lenger ned. Fortsatt riktig vei. Litt lenger ned. Fortsatt riktig vei. Da får vi den til å gå over korset denne gangen. Sånn. Det var riktig! Der er vi! Deilig! Jeg tror det bare HDMI skal ikke ha noe å si. Har det på PC gjennom Hue LightSync, men det har vært fett på PS5 også. Må vel ha den synkboksen et par tusen, ja. Ikke sant? GG, sier Liverpox. Takk for det. Masse applaus fra Krusty Supersponge. Takk for det, takk for det. Gold, vi tar med oss necklace, for det veier lite og er verdt mye. Den dropper vi, trenger ikke penger. Og den veier litt mye til å ta med seg rundt. Dessuten så trenger jeg ikke penger. Oi, se der, ja! Noen ganger så blir jeg stille, for jeg må konse. Ok, det må hyle. Det må hyles, Johanne. Det må hyles, Johanne. Det må hyles. Jeg må spise mat, ellers så kommer jeg til å dø. Potions. Vi trenger en... healing potion. Vi tar også en... Vi tar en sånn... som kan gjøre oss...
Jeg vet hva, jeg tror det holder. Ja, der broka jeg garden din. Deilig! Father! King John Slow, tusen takk for sub! Rimbal! Setter så pris på det. Veldig, veldig hyggelig. Superstas, tusen takk. Shut up! Din støgge Cicero. Ja, ikke sant? For da kan jeg stikke ut der etterpå. Det er noe av det... Det er noe av det fineste med Skyrim. At jeg synes level-designet på... hvis du ser på mappet her da. Level-designet på dungeons er ofte sånn at du kan komme deg rett tilbake til starten med en sånn utgangsdør mot slutten av dungeon. Det er veldig digg. Ok, Cicero ligger på andre siden her. Det er bossen vi skal ta. Let's go. Der ligger du. Din gamle dritt. Er du dev? You caught me. I surrender. Det er kun ei kur for din galskap, Cicero. Det er meg. Det er på tide å dø! Hva? Traitor? Svikar. Det er på tide å dø, svikar. Da blir det... kur for din galskap. Oh, I like that. Very good, very good. Creative. Killing me would be a mistake. Oh yes, you would displease our mother. For she's your mother too, isn't she? Listener. Forræder. Det kan være forræder. Let poor Cicero live. Okay. Tell the pretender Astrid that you did the job. Stabbed, strangled, drowned poor Cicero. Shut up. Det er bra stemmeskuespill. Kill Cicero or leave the sanctuary. Altså, han er jo rimelig skadet fra før. Han ligger der og holder på å blø ut, og han har blødd gjennom hele greia. Men sorry, Cicero. Du har vært en såpass douche at jeg har ikke noe valg. Jeg har ikke noe valg, Cicero. Det er på tide å dø. Nasty. Jeg trenger ikke noe av det dritet her. Oi, den er jo ganske verdt mye penger, men jeg trenger ikke pengene. Cicero's hat, liksom. Ja, vi tar med oss hatten hans. Ingen vittner. Sånn er det, folkens. Vi drepte gamle Cici. Oi. Ok. Det var ikke det beste som har skjedd i dette spillet. Da er vi her ute ved utgangsdøra. Deilig. Time to leave this place behind. Ingen skal se oss gå. Vi drar hjem til mor, hjem til Astrid. Tror du hesten Shadowmere er utenfor her nå, eller? Eller har jeg rett og slett mistet Shadowmere? Nei, det virker sånn. Takk for i dag. Nydelig Sanctuary. Det var hyggelig å bli kjent. Vi skal hjem. Jeg lengter hjem til mor. For jeg er stor, jeg er stor. Men ikke så stor, jeg lengter hjem til mor. Der er du, vet du, Shadowmere. Vakre hest med de røde auga dine. Du er døden selv, reinkarnert som ei hest. Det er trivelig. Ok. Ja, hva tenker du nå, Astrid? Arnbjørn er safe, and for that you have my thanks. But what of the fool? Is Cicero dead? Yes! Cicero er død. Cicero er død. Spiller du med mods, eller er det Vanilla Skyrim? Hvis du spiller med mods på Playstation, altså på konsol,
så får du ikke achievements. Så jeg måtte, jeg har spilt det gjennom hele Skyrim, åpenbart, og så har jeg spilt gjennom hele Skyrim med mods på konsol, og det var helt magisk med liksom deilig gress og vann og sånn. Og nå spiller jeg Skyrim uten mods for å få achievements. Så det er vanilla, men det er jo ikke vanilla heller, for det er jo special edition. Så det er jo en del ting som er oppgradert. Excellent. Once again, you've proven yourself a born assassin. Takk for det. Tell you what. Why don't you hold on? Ja, takk skal du ha, Astrid. He's a fine steed. Jeg digger Shadowmere. And hasn't been ridden nearly as much as he should lately. Nei. And now that this Cicero mess has been mopped up, we can get back to the matter at hand. Ah, klart vi kan. Korrekt. Så hva er min neste oppgave? There's just one more target before we strike out at the Emperor. Have you by chance heard of the Gourmet? Mm. Read his cookbook? Det er klart vi har. It's become quite a phenomenon. Mm-hmm. The Gourmet is scheduled to cook for the Emperor at a special dinner. Ja. You'll kill him, steal his writ of passage, and assume the role of Master Chef. Festus has been spearheading this part of the assassination plan. He's close to uncovering the identity of the Gourmet. You should report to him. Mm. Bra da. Den er grei. Represent us well, sister. Åh, det er så koselig, sister. I'm your sister. Så du spiller konsolversjonen, ja. Ja, det gjør jeg. Men du kan fortsatt ha... Hei, Frodos. Du kan fortsatt ha mods på konsolversjonen. Bare så det jeg har sagt. Du kan ha mods på både PlayStation og Xbox. Jeg har Special Edition på PC-en, vært litt av påvurdering om jeg skal skaffe meg Anniversary. Det er vel fisking som er den største forandringen vel i Anniversary. Vezara, du kommer til å bli frisk. Please. I serve Astrid in this sanctuary. Life is simple. Accomplished and good. Such is the power of the arcane. If you only knew the spells I didn't use. Survival mode, ja. Ikke sant? There you are. Took your sweet time dealing with Cicero, eh? Now let's get down to business. Astrid told you about the Gourmet. Let's get down to business. At jeg trenger å drepe han og ta hans identitet? Quite so. But first, you'll need to learn who he is. Assuming, of course, that the Gourmet actually is a he. Could be a woman, for all we know. Ja. Har du noen som helst idé om hvordan jeg kan finne ut av det? Jeg gidder ikke å være frekk, liksom. Vera er ikke frekk. Vera er raus. Bortsett fra mot sine fiender. Null raushet. Det er Vera streng. Ok. Hmm. I've tracked Varan to the keep in Markov. Oh. It would seem he's the cook. Og denne Anton Virane kjenner han til Gourmets ekte identitet? I believe so. Therefore, you are to obtain that information from Varan. Who the Gourmet really is and where he Litt synd da at de disabled skimmet og modsa på. And when you're done with Varan, kill him. Ja. Enig, Krusty. Samtidig så skjønner jeg. Are you still paying attention? Sorry. Selvsagt, Festus. Vennligst fortsett. As I was saying, you'll need to kill the Gourmet, of course. Hører han at jeg prater, eller? What's more? Need to get a passage, so you could take his place. Ja. Oh, and if you can, okay. Hjem kroppen, det er greit. Jo, jeg skjønner at de selger achievements, fordi det finnes mods som gjør det veldig mye lettere å få til ting som er under achievement, og da har de bare gått for en disable all, i stedet for å bare dele ut litt, liksom. Så jeg skjønner at de må gjøre det. De kan ikke kontrollere, på en måte, at en som har klart en achievement har klart at det er på en måte verdt mindre enn en annen sin achievement, da. Hvis du skjønner. Makes sense, ja, det gjør det. Dessverre. Map.
Vi stikker til Markarth vi, i Understone Keep. Hoser oss inn i fjellbyen. Det loader altså så sykt mye raskere på PlayStation 5 enn dette spillet. Enn på både PlayStation 3 og PlayStation 4. Tenk at det fantes på 3 PlayStations. Ja. Og fortsatt i 2022, 11 år etter, så spiller vi det og elsker det. Det sier alt om dette spillet. Jeg synes det er så bra. Det er så bra. Jeg koser meg så mye med det. Ja, for det stemmer det. Du står her, du, ja. Gamle kokken. Yes, yes, for the 100th time. I am a Breton. I was born in High Rock. Ja, fine kjennelser. I came here. I am not a rich man. Jeg vet hvem du er, Anton. Og hvor du kommer fra. Ah, Høge Sten. Heimbyen til deg. Den fantastiske heimstaden til den fantastiske Breton matkulturen. Jeg klarte aldri å like Markarth. Ikke jævlig Livipox. Jeg har hatt veldig problemer med Markarth. Egentlig, men det er jo i seg selv en veldig kul by. Men jeg er ikke for meg. Jeg sliter også litt med Riften, for å være helt ærlig. Ja, ok. Skal jeg bare avsløre, eller skal jeg holde igjen? Hvem er du? Hva vil du? Daddy's girl. Halla, Ubu. The gourmet. Who is he? Gourmet. Gourmeten. Gourmet-kokken. Hvor er han? Hvem er han? Never. I don't know what led you here, but nothing will betray my trust. Okay. I'll take the secret of the gourmet's identity to my grave. For den Dark Brotherhood, det er navn. Den mørke brorskapen. Det kan være enkelt å arrangere. Det kan vi fikse for deg. The Dark Brotherhood? Now, wait a minute. Let's not get hasty. I mean, surely my friend wouldn't want me to endanger my own life, right? Look, his name is Balagog Gronolob. He's an orc. The gourmet's an orc. He's staying at the Nightgate Inn. That's all I know. Nice. Now you'll let me go, right? Anton Virana, er I Fegis? Of course, Anton. Thank you. Lie, I'm afraid not. Den heismusikken der, altså, det er så nydelig. Lord Tommy, tusen takk. Husk sist jeg spilte, lastet ned mods som gjorde det vanskeligere. Ble smertet av en gruppe Urkai som vannet av meg. Wow. Okay, all right. Wonderful. Vi kan ikke drepe han her foran alle de andre, så vi bare skygger han ut av dit han skal. Så dreper vi han et annet sted. Vi kan ikke drepe han foran disse folk her. Vi må bare vente litt, tror jeg. Tror vi setter oss på en stol og venter litt, ja. Bare la vi han tro at alt er bra. Og så ser vi hva som skjer. Hvis han blir stående der for lenge, kanskje vi må waite en time, liksom. Har han stukket av? Åja, nå stikker de, ja. Nice. Så da går du inn der. Og du reiser opp. Men du skal stå der og feie. Ok, la oss waite en time, og så se hva som skjer. Ingenting. Absolutt ingenting, bortsett at han slutta å feie. Han gikk til dit for å varme seg. Kokken lager ikke så mye mat her. Vi venter en time til. Da står han der. Og de skal sette seg ved bordet for å ete. Der var de ferdige med å spise. Anton rusler rundt. Anton står med dame. Dame går vekk. Mann står og feier der inne. Anton går til skapet for å hente noe brød. Ok, fortsatt ingen utvikling her. Ja, slapp av. Vi skal få være i fred, ja.
Chomser du? I have to work or Anton will rip me. Ja, det här skönt. Han ska sitta där vid bordet. Kona ser mig fortsatt. Kanske ska vänta på läggetid. Vi är närmare sen då, är det inte det? 7:29. Please, please. Ja, okej. Okay. Jag väntar lite grann till. Vi ser om det blir läggetid. Så jag lagt sig i sängen så är det lättare att drepa utan att de andra. Please, please, just let me be. Ja då. Klart jag ska. Åh, där går den och lägger sig. Det är nydligt. Då kan vi hoppa att de andra går och lägger sig ett annat ställe. Haven't had dinner. Ja. Var ska du då? Det är ingen som ser mig då. Nu är det ingen som ser mig. Kan ikke du stå og holde på med noe lenge der borte nå? Balle. Balle! Let's go! Det var jo sneak attack, det var ingen som så meg. Det var ingen som så meg! Hvorfor fikk jeg folk etter meg? Brukte så lang tid på å finne det perfekte mord. This must be that beautiful Skyrim weather. Murder! Murder! Skriver Krusty. Oi! Okay. Ja, jeg tar det, jeg. Ja, hva er dette for noe, chatten? Hva foretrekkes egentlig å spille Skyrim i first person eller third person? Jeg vet at veldig mange foretrekker å spille det i third person. Nei, first person mener jeg. Jeg har alltid kost meg med third, fordi jeg får, altså, kampsystemet er såpass kjipt at det er lite oversiktlig, synes jeg, i first person. Sånn som dette. Det er så mye av skjermen som blir borte og sånn. Så jeg foretrekker alltid foretrukket third person. Men jeg vet at det, som sagt, er mange som ikke gjør det. Var det det jeg fikk nå? Nei, det var ikke det jeg fikk nå. Note from a friend, er det det heter? Letter from a friend, er det det heter? You caused a bit of stir in Dawnstar when you demonstrated the power of your thune. Everyone desired to see you grow. Skyrim needs a true hero. You should turn your attention to Volskygge, ikke sant? I understand it holds a mysterious source of power. Nettopp, så da er det et sånt word of power da, der inne. Det er greit. Foretrekker å se figuren min mens jeg slåss, og mens jeg bruker diverse rustninger. Skjønner du det, Krusty? Ja, jeg tror det er litt, som sagt, delte meninger om hva man foretrekker der, altså. Når det kommer til first eller third. Vi skal fast-travele til andre siden av verden, til Nightgate Inn. Som dere ser, jeg har vært de fleste steder, så det går fort å komme seg rundt i dette landet, denne verden. Som vi kaller for Skyrim. Og nå er det vi skal, er vel å drepe... Kill Balagog Gronolob. I must kill the gourmet who is actually an orc. Once he's dead, I must steal his writ of passage, and if I can manage to hide the body, I'll receive a bonus. Den er grei. Da prøver vi å gjøre det inne i hans lukkede chambers, der hvor han sover. Skal vi se da. Hvor er det? Åh, der er kjelleren! Perfekt! Perfekt. Håper ikke det er noen andre der. Ingen andre her vel? Drag, og da må jeg gjøre sånn. Dette har jeg helt glemt at man kan. Hvis jeg tar og dragger han til et hiding place. Hva betyr det da? Han er liksom ikke gjør noe. Gå vekk fra meg. Jeg skal dragge han. Jeg skal ha han oppe i den bøtta. Kan du gå vekk? Jeg skal dragge han. Jeg får ikke dragge han fordi du kommer i veien. Kan du gå vekk? Vent da. Wait here. Og så kan vi dragge han. Men hva betyr hiding place da? Er det bra nok? Er det bra nok å hide han?
Åh, Taiken V! Tusen takk for sub. Gaveabonnement til gamle rampete puser. Setter så pris på det. Tusen takk. Hvorfor får jeg ikke lov å dragge han? Kom der bort her. Ja, vi dropper det vi. Har du fått testet Skyblivion eller Skywind? Jeg har ikke sett at det er ferdig enda. Oi, shit, ble jeg angrepet av drage nå? Blir jeg angrepet av drage nå? Det er jo sykt i så fall. Da får vi gå på Dragon Run da. Der er den ja! Halla damer! Frost Dragon, det er klart det er... Når det første... Nei, vent da, fuck, jeg må jo... Jeg skal jo ha med meg hun... Nå ba jeg henne om å vente der. Hva er det jeg driver med? Serana? Serana! Jeg må ha deg. Med meg. Serana! Serana! Hvor er du, Serana? Jeg ba deg vente her nede. Bli med meg. Bli med meg. Åh, shit, jeg glemmer ting. Og så er det deg, da. Jeg skal jo dragge deg til et sted. Der, ja! Nå fikk jeg det til. Optional. Bra! Herlighet, er det noen sak? Bli med meg nå, Serana. Hvor er du? Der. Nei, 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 har det bugget seg nå? Ja, det orker jeg ikke. Vær med meg ut, da. Ja, nå er hun ut. Kom igjen. Jeg har på Dragon Run. Hvor er du, drage? Der er du, dragefar. Kom ned her. Oi, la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 l
What the flange? Er det sær? Er det sær? Hva skjer med level på de dragene her da? Ok, jeg kan ikke være så ballsy, åpenbart. Dragonrend får ikke lov til å... Nei, gamle Shadowmere får ikke lov til å dø her nå, ass. Kan du dø, eller? Hvorfor får jeg ikke lov til å komme nære fjeset ditt? Dragon! Kom da ned igjen! Kom da ned igjen! Åh, oh, shit! Healeren! Nei, nei, nei! Items, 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 items! Potion, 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 potion! Potion of extreme well-being? Det trenger jeg ikke. Jeg trenger bare healing. Hvor er det da? Vigorous healing. Der. Og så er det vel en vanlig healing også. Der. Ja, det er klart det er. Du får ikke lov å stikke av, din frostdragon. Hei, hei, fine julevenner! Hei, Caroline! Hyggelig! Det er voldsomt som du skulle tåle, din frostdrage. Kom da ned igjen. Du får ikke lov å lette. Ja, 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 ro ned. Ro ned pølsa di. Nei, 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 nei. Har jeg mer potions nå? Det er et krise hvis jeg ikke har det nå. Wellbeing. Wellbeing. Har jeg noe mat? Jeg må rett og slett prøve å spille litt smart her nå, altså. Ellers så dør jeg.
Da må jeg bare prøve å holde meg i livet uten å være en idiotess. La oss idiotess, kom igjen. Det er så lite igjen. Det er så lite igjen. Og jeg må ikke bli utålmodig. Det har jeg lært fra Dark Souls. Ikke bli utålmodig. Kom igjen. Og der kommer den og skal ha insufficient charge. Da må vi charge. Det er utrolig at jeg klarer å få så høy puls fortsatt etter dette spillet. Det er så mange år siden. Kom igjen. Der sitter den! Der sitter den! Det er deilig! Det er deilig. Jeg er litt derfor jeg ikke spiller Skyrim enda. Jeg ønsker å runde Oblivion, men gjerne i Skyrim Engine, ikke sant? Jeg har ikke fått testet det enda. Jeg har aldri klart å spille de gamle spillene på grunn av de utdaterte. Det er samme med meg i Hilmarillion. Jeg har ikke greid å spille Oblivion og sånn i moderne tid, fordi de ser grusomme ut. Og Morrowind også. Se på dette. Ja, jeg skjønner at det ikke ser ut som et 2022-grafikkspill, God of War. Men det er fortsatt ikke dårlig. Dette er ikke dårlig, folkens. Se på World of Warcraft, liksom. Det er langt verre. Det er langt verre. Ok, vi stikker til... jeg tror ikke jeg trenger å lute den dragen. Jeg har som regel bare bein som er veldig heavy å bære på. Og jeg trenger ikke det gullet for å selge dem. Så, vi stikker til... mamma. Jeg vil heim til mor nok en gang, nok en gang. Jeg vil heim til mor nok en gang. Nede i Dark Brotherhood Sanctuary. Men WoW er jo eldre. Det er riktig Shadowrost, men det er jo også oppdatert til å... Altså, det kom jo en ny expansion for 2 uker siden. Så det burde jo... Altså, de burde jo ha gjort noe med grafikken der. Det har ikke kommet en ny DLC i Skyrim i 2022, liksom. Det ser omtrent ut som Forspoken Demon, faktisk. Der ble jeg smått skuffet. Er det såpass... Ser det såpass dårlig ut? Whoopsie daisy! Det digger jeg ikke. Det høres sitt ut, ja. Så, den prodigale murderer returns. Og den gourmet? Han er død! Så jeg gatherer det. It seems a certain orc has disappeared. Which means you not only killed the gourmet. Det stemmer. Jeg dro han bak den ene lille øltøtta, så det er helt umulig å finne nå. Splendid. Splendid. And word has come in from Markarth that the keep's cook has met an untimely demise. You performed your duties to the letter. Er det riktig? Alt jeg noensinne har villet gjøre, er å være en tjener for det her fellesskapet. I was wrong about you. I see that now. Maybe we all were. Hvordan har dere det? Jeg har vært ute med rundt bålpanna til onkeren, tatt med å spise grøt og drukket gløgg i noen timer. Det var kos og kaldt. Klart det var kos. Det er klart det var kaldt. Veldig hyggelig, Karoline. Det har vært en iskald dag, altså. Ikke så dårlig, men å gå fra God of War Ragnarok til det, det var stor forskjell. Ja, det kan jeg se for meg. Det kan jeg absolutt se for meg. Men du kan få oppleve selv. Ja, det skal jeg prøve på. Det skal jeg prøve på. Men det jeg skal nå, det er å save. Fordi vi har streamet i 2 timer og 20 minutter. Og det lukter pinnekjøtt i hele huset. Så da er det på tide å si god lørdagskveld til dere. Rett og slett. Dette har vært en fantastisk koselig stream. Det er alltid så hyggelig å streame for dere, og snakke med dere. Dere er veldig, veldig fine folk. Og som alltid på Nerdelandslag-kanalen så finner vi en fin kanal som vi kan raide med veldig fine folk i. Og her, vet du, her ser det ut som, jeg skal bare se kjapt, om det er en kanal som vi liker godt, som er live. Det er litt hyggelig da å prøve å finne en norsk kanal som vi
kan gå god for i nederlandslaget. Vi har jo en del streamere i community vårt som er fine folk, og det er alltid hyggelig å raide en liten kanal sånn at vi kan komme over og vise litt kjærlighet i chatten. Bare skrive kjøtt og går og nederlandslaget er her og sånn, sånn at den streameren kanskje kan nå sine goals og bli affiliate den måneden for eksempel. Det er jo alltid veldig, veldig hyggelig. Hvilket spill har du lyst til å se på? Hvilket spill har du lyst til å bare være med over i kjapt og se på? Fall Guys er jo ofte ganske gøy. Men jeg kan ikke se at det er noen norske som er live der. Jeg skal bare sjekke kjapt på en fane her på Edge. Det er ganske mye lettere å gjøre det på den måten. Wow, skriver Cheddarost. Det er så hyggelig. Wow. Hvis vi blar igjennom, så finner vi en norsk kanal. Vent da, hvordan er det å gjøre det nå? Kanaler som sender direkte, ja. Og så tar vi norsk her, ja. Her er det masse fine folk. Og ja, det er Monkashak-turnering, selvfølgelig. Som er live her nå. Kamilala er live. Sneeko spiller Sea of Thieves. Han er jo veldig flink, da. Hva med å se på, for eksempel... Kristina, hun er jo flink og hyggelig å snakke med. Men det er kanskje... Jeg liker å liksom bruke litt tid på dette. Bacalaoen, hun er jo også... Hun spiller CS nå. Skal vi stikke over til hun her, kanskje? Shoppile, hun er kul. Hun spiller League of Legends. Vi stikker over til henne, vi. Og så sier vi hei og god lørdag. Det er alltid så gøy. Det er alltid så gøy. Ok, er dere klare for å spre litt nerdeglede inn i Shoppile sin kanal? I det hun er på vei inn i League of Legends-gamen sin. Det kan bli gøy. Vær så snille da, som dere alltid er. Vær så rause som dere alltid er. Så ses vi snart igjen. Ny episode av Nederlandslaget, innspilling på tirsdag. Ny stream til uka. Det er alltid like hyggelig å prate med dere. Ha en fin helg videre. Hopp inn i Shoppile sin kanal, så ses vi snart igjen. Ha det! Need something?